Hvis jeg hadde fått vite at filmen het Veiviseren og jeg skulle gå på kino i 1987, så hadde jeg følt meg litt lurt. Fordi at det er veldig lite av filmen som egentlig har noe med det å gjøre. Hele filmen har med det å gjøre, men den viser jo ikke vei i det hele tatt. Altså, det er ikke noe road movie, liksom. Altså, hvis du tenker veldig sånn spesifikt, altså, at han viser jo ikke noe vei. Han viser ingen vei. Han leder dem på ville veier. Hjertelig velkommen til Norsk Film Er, podcasten hvor vi snakker om norsk film. Vi velger ut en film og snakker og neider om. Dette er episode 23, og mitt navn det er Lars Christian. Og ved siden av, mer eller mindre, sitter jeg, Robert. Ja, vi skal snakke om en film i dag også. Det skal vi gjøre. En film du har valgt, Lars. Det er helt riktig. Ja. Det er, ja. Ja, skal du si navnet, eller skal jeg? Ja, vi skal snakke om en film laget av Nils Gaup, som jeg tror må være din yndlingsregissør, for dette er vel gang nummer tre at vi skal snakke om Nils Gaup-film. Ja, skal vi se, det var Hode over vannet, og så Håkon Håkonsen. Og så er det vel den her. Og det er jeg som har valgt alle tre. Ja. Ja. Hvis det er et problem at jeg har valgt to Bent Hamer-filmer. Jeg begynner å ane sånn en viss mønster av hvilken favorittregissør vi begge har. Men om Nils Gaup er min favorittregissør, det vet jeg ikke, men jeg synes det er noe fascinerende over han og det han har fått til da, i norsk film. Ja. Om det ikke var tydelig, så er det da Veiviseren fra 1987 som vi skal snakke om i dag. Den heter jo noe annet rart. Den heter Offe-Lars. Offe-Lars. Er det det? Offe-Lars. Ja, Offe-Lars. Offe-Lars. Altså, jeg kan dessverre ikke samisk, og jeg tror ikke du kan det heller. Nei. Og så vidt jeg vet, så snakker de nordsamisk i denne filmen. Så det gjør jo at den er litt vanskeligere å forstå, da, enn kanskje de andre. Så du må ha tekstet den på godt språk, som du kan. Og denne her har vært tekstet i veldig mange språk. Ja, den er jo veldig populær i utlandet, i hvert fall fikk oppmerksomhet, så den er blitt oppdaget. Ja, så vidt jeg vet, så er dette den første norske filmen som har blitt distribuert i både USA og England. Oi. Ja. Men er dette egentlig en norsk film, Lars? Det regnes jo som den første samiske filmen, som også dessuten har en dialog på samisk. Ja, den første samisk-språklige spillefilmen, så vidt jeg har skjønt. Den er jo norsk. Den er jo norsk, fordi Finnmark er jo en del av Norge. Så det. Ja. Den er jo spilt inn i Finnmark, men James Bond er spilt inn i Norge. Er ikke norsk likevel. Og Star Wars er jo spilt inn i Norge. Kanskje vi skal ta en episode om Star Wars? Alle filmer som er spilt inn i Norge. Jeg tvister ikke på noe her. Altså, jeg mener jo også at Veiviseren er en norsk film av en norsk regissør. Det har jo skjedd litt sånn nyheter. Vi pleier jo ikke å snakke om nyheter. Vi gjorde det helt i starten av podcasten, men ikke nå lenger. Ja, men jeg tenkte det var kanskje litt verdt å bare nevne hva som har skjedd akkurat i denne sammenhengen. Ja, det er jo en film som heter Nattrikken, som har blitt nominert til beste kortfilm på Academy Awards nå for 2023, da, eller altså for året 2022. Det er jo ganske stort da. Det er ganske jevnt. Vi har jo hatt en vinner der tidligere. Toril Kove. Ja, var det den der med hun som lånte stemmen? Med Liv Ullmann som pratet. Stemmer, ja. Ja, den het Den danske dikteren. Ja. Og så at her har vi tradisjon. Skal vi tørre å håpe på en seier til? Nattrikken virker som en kul film. Ja, jeg leste jo en artikkel om at norsk kortfilm er jo veldig i vinden om dagen. Da. Det tyder jo veldig bra da, for norsk kortfilm fremover. Kanskje for norsk film generelt? Ja, alt som kan sette fokus på norsk film er positivt. Det er jo derfor vi holder på med denne podcasten, å sette litt fokus på norsk film. Ja, men vi krysser fingrene. Vi krysser fingrene. Lars, du har jo valgt Veiviseren. Hvorfor i all verden valgte du den egentlig? Dette er jo en film som jeg har
sett deler av, eller i hvert fall scener av når jeg var liten, og så har jeg alltid gått og tenkt, ja, den må jeg ha fått sett. For det en stor norsk film. Jeg husker den som at den, det var litt spennende, de scenene jeg så. Og så nå tenkte jeg, nei, nå må vi bare hoppe ut i det, og så valgte jeg den. Og så det jo en interessant regissør da, som vi har vært inne på før. Og så det jo også, jeg vil jo kalle det kanskje litt sånn eksotisk da, for oss her nede i sør. Altså det at det handler om samisk kultur og sånn, det synes jeg litt interessant da. Ja, jeg på ingen måte noe ekspert innenfor samisk kultur eller religion som de måtte ha, eller egentlig historien heller, rent bortsett fra det åpenbare om at de ikke har hatt det så lett i Norge sånn i senere tid. Men dette her jo en film som egentlig tar oss veldig langt tilbake i tid. Ja. Det vel 1200-tallet eller noe sånt? Ja, 11-1200 har jeg lest. Ja. For å sette det litt i perspektiv, så på 1200-tallet så var det borgerkrigstid i Norge. Så dette her en tid hvor Norge i seg selv er litt sånn i opprør, og det virker som at vi får ikke vite noen ting om det i denne filmen. Så det virker å være liksom litt sånn avsides fra Norge, altså samekulturen som vi i her. De sa at de reiste til kysten der det var andre mennesker eller noe sånt, sa de. Men det var jo samer de også. Jeg må jo også bare føye meg til det du har sagt og si at jeg kan ingenting om samisk kultur. Jeg rett og slett på dypt vann når det gjelder sånne ting. Så det kan jo bli litt interessant da, hvordan vi ser scenene og hvordan vi tolker scenene. Så det, ja, vi får bare hoppe ut i det. Altså, så håper vi at vi ikke er alt for langt unna. Men vi inviterer Nils Gaup. Ja, vi har jo egentlig alltid invitert alle regissører vi har. men altså, vi inviterer han til å snakke om, litt grann om denne filmen, og kanskje om hvorfor det så viktig for han å få fram dette med samisk kultur. Da. Vi kan jo også invitere sønnen hans. Han spiller jo i hovedrollen. Ja, det kan vi gjøre. Altså, det er jo litt morsomt når du... Han er hjertelig velkommen. Ja, Mikkel Gaup. Det er litt morsomt når vi ser på rulleteksten. Der er det jo fryktelig mange Gaup, og det er veldig mange hetta. Og Utsi. Ja, så at jeg vil tippe at det er noen familierelasjoner her. Ja, venner og kjente. Ja. Men du har sett den her før, regner jeg med, Robert? Ja, jeg har sett denne filmen en gang før, i sin helhet. Det gjorde jeg på ungdomsskolen, og da syntes jeg at den var ganske kjedelig. Fordi jeg skjønte ikke hva de sa, vet du. De snakket jo samisk, så da klarte jeg ikke å bli engasjert. Det var kanskje ikke tekst da? Nei. Jeg så den på VHS. Ja. Så det var liksom ikke... Man fikk liksom... Det manglet en del i VHS-formatet, rett og slett. Ja. Så jeg vil tippe det var VHS i hvert fall. Jeg mener det var det. Ja. Jeg har jo ikke sett denne filmen før, men jeg husker jo spesielt en scene som jeg har sett som han viser på TV eller et eller annet, og det er jo den her hvor han gjemmer seg inn i teltet, og så åpner jo den her døra eller den luka, og så skyter han jo med pilene, ikke sant, inn i fienden, eller hvordan var det det var? Ja, riktig, han skyter inn i fienden, ja. Han står på innsiden. Ja, stemmer. Så akkurat den var liksom ganske spennende. Det skjer jo ting fra du 13 år omtrent og synes at nødvendigvis ikke samisk film det kuleste i verden, til at man godt voksen og egentlig har studert masse, med masse kulturer og alt mulig rart og finner mye interessant. Da. Og jeg må jo si det at jeg har hele tiden tenkt at det litt tungt å skulle se den filmen på nytt, på grunn av den opplevelsen jeg hadde da jeg var liten, sant? Men, hvordan var det å se den igjen da? Det var jo strålende å se den igjen, ikke sant? Uten å si nødvendigvis at jeg syntes at alt var superbra, så var det var åpenbare spennende punkter og så videre. Og det var enklere å følge, det var lett å følge. Mm. Jeg skal komme til det som et poeng litt senere også. Jeg hadde også positiv opplevelse med å se filmen, men det kan vi ta sånn etter hvert som vi kommer igjennom filmen og kanskje mot slutten. Ja, det skal vi gjøre. Denne filmen kan du se ganske... Altså dette her en klassiker i Norge, så den tilgjengelig på alle de norske streamingtjenestene som tilbyr materiell i Norge. Alente har den, Google Play har den, iTunes har den, SF Anytime for eksempel.
TV 2, og så finnes det jo på DVD. Jeg vet ikke, Lars, hva var det du så på? Var det DVD, eller? Jeg så den på DVD. Ja. Men jeg kan også nevne at den finnes på Telia Play, og nevnte du TV 2 Play og YouTube. Kan du faktisk finne den også? Ja, ellers så kan jeg si det at jeg så den ikke på noen av disse. Nei. Jeg så den på Norsk Digital Læringsarena, som er da en skoleside som man ikke krever noe innlogging eller noe. Så fylkeskommunen i Norge betaler for at elever, lærere og egentlig bibliotekarer skal kunne se denne filmen gratis. Så den ligger tilgjengelig ute åpent på internett. Helt lovlig for deg å se på NDLA. Du bare googler filmen, og så vil du finne den der. Så må du velge den skolen du har tilhørighet til, men du har sikkert gått på skolen en gang. Du har sikkert tilhørighet igjen. Men er det for, altså, fritt for alle, eller er det kun for de som jobber i systemet? Altså, du må registrere hvilken skole du jobber på eller er elev på. Men du må ikke registrere noe mer enn at du sier hvilken skole du har tilknytning til. Og jeg jobber som lærer, så for meg så er det jo det ideelt. Så er det ikke noe problem. Men altså, også du, Lars, ville kunne finne skolen du da har gått på videregående på i den lista, og kunne da koble den. Og jeg vil jo også tro at den her er lett tilgjengelig på DVD og Blu-ray. Ja, det tror jeg også. Uten at jeg har sjekket opp akkurat det. Men det er i hvert fall mange alternative strømmetjenester for de som foretrekker det. Jeg vil tippe du finner den på VHS også. Ja. Kanskje du finner en gammel TV-opptak også. Ja. Videre så kan vi jo nevne at på NRK TV så finnes det en kort reportasje som heter Fra Sameland til Hollywood. Oi. Om veiviseren og det at den ble nominert til Oscar i, det må vel bli 87? Ja, den blir jo det. Den blir det for utdelingen i 88 som handler om 87 filmer. Ja, nettopp. Er dette en dokumentar laget i 87 eller 88? Eller er det en nyere sak? Den er nok laget fra den tiden, ja. Er det Paul Bang Hansen? Det er nok han, ja. Uten at jeg oppdaget den akkurat rett før vi skulle i opptak her. Ja. Så jeg har ikke fått sett den. Ikke jeg heller. Det er verdt å få med seg. Men Lars, det var jo ikke bare Veiviseren som kom fra Norge i 1987. Nei. Det må ha vært noen flere filmer. Det var det. Er det noen vi har hørt om? Ja, altså, hvis man ser på prisutdelingene, så var det ikke en sånn voldsomt mye som jeg synes var kjent. På Amanda, så på beste norske film, så var det, kan du gjette det? Veiviseren. Ja, det er et lurespørsmål. Oi. Veiviseren vant året etterpå. Oh, ja. Men siden vi på en måte snakker om året 1987, så følger jeg da Amanda-utgivelsen i 87. Så for beste norske film, så er det filmen X, som jeg ikke har hørt om. Den har jeg hørt om. Å, ja. Ja, ja, ja. Om jeg ikke husker helt feil. Det er ikke X, altså det Nei. Er X. X kommer senere, det er jeg klar over. Det er Oddvar Einarsson som er regissert. Ja, det er helt riktig. Videre på Amanda så var det for beste mannlige skuespiller, Bjørn Sundqvist. Det er jo ikke overraskende, han er jo... Han er godt kjent. Han vant da for filmen Over grensen. Han vant over Helge Jordal, som da ble nominert i Nattseilere, som kanskje er mer kjent. Jeg husker i hvert fall den. For beste foto, Erling Turman Andersen. Hvis man ikke vet hvem han er, så vet man i hvert fall en del filmer han har jobbet på. Men dette året så vant han da for Hard Asfalt. Men han har jo da blant annet vært fotograf på filmer som Hodet over vannet, Håkon Håkonsen og Veiviseren som vi skal snakke om i dag. Hva sa du han het? Erling Turman Andersen. Yes, han skal jeg snakke litt om i dag han også. Ja, så han har jo vært på en drøss med filmer, så det er ikke unaturlig at han har vunnet for beste foto. En ærespris ble også gitt ut i 87 til Jack Fjellstad, og han er jo kanskje mest kjent for filmen Ni liv, som han har spilt i. Videre så har vi da Sølvklumpen, der hvor også Har Asfalt vant for beste film. Filmkritikerprisen, da vant jo da Oddvar Einarsen, som fikk den for filmen X. Og Åmåtsstatuen,
Det var da Erling Thurmann Andersen som fikk den. Jeg kan nevne det at jeg fant det om X. Fant det igjen i notatet mitt. Tingen var at man har hatt problemer med å på en måte være nyskapende i Norge, spesielt når vi snakker om 80-tallet, og kanskje 70-tallet også, og kanskje 60-tallet. Det var lite nyskaping i Norge generelt. Vi prøvde å kopiere liksom utenlandsk film, uten hell ofte. Men en av unntakene var da denne Oddvar Einarsson, som da hadde klart å få til en relativ liten suksess, kanskje, med da filmen X og med filmen Havet stiger fra 1990, som da er veldig uvanlige filmproduksjoner, som på en måte er en slags type internasjonal modernistisk filmproduksjon. Da vet du det. Jeg kan jo bare summere litt opp av hva som er mest populært, da. Og på toppen så ligger da selvfølgelig Veiviseren, men så kommer det noen andre filmer. Det er ikke filmer som jeg kjenner navnet på, så det var kanskje ikke det året som man husker sånn i ettertid, men det er en film som heter Isslottet. Er det etter han Vesaas, Tarjei Vesaas, etter boka hans? Ja, ja, stemmer. Det er kanskje en dokumentar, jeg vet ikke, eller er det en spillefilm? Altså, boka i seg selv er jo en fiksjon av noe slag. Akkurat. Og så er det også en film som jeg i hvert fall har hørt navnet på, Hotell St. Pauli. Ja. Men det var ikke veldig mange filmer som kom ut dette året, som er registrert i hvert fall på filmfront.no. Hva var det som rørte seg i utlandet, Robert? Jo, den mest sette filmen i Norge var for så vidt utenlandsk. Den var fra USA og het Crocodile Dundee. Oh. 660 000 skal vist nok ha vært innom der. James Bond i skuddlinjen er nummer to, og Veiviseren er nummer tre med sine 300 000. Selv om jeg strengt tatt har et tall som sier 700 000 var innom og så Veiviseren på kino i Norge. Som er dobbelt så mye som det tallet, og mer enn det, så det hørtes litt klart. Det kan jo være en trykkfeil et eller annet sted, hvem vet. Men det var litt forskjellige filmer som var ute og bevegde seg i denne perioden. Men som du også sa, kanskje ikke 1987 er det sterkeste filmåret, men generelt. Mm. Vinneren av beste film på da Oscar-utdelingen som da foregikk året etterpå for 1987-filmer, ble vunnet av en italiensk laget film, eller i hvert fall italiensk regissør. Den heter The Last Emperor. Har du hørt om den før? The Last Emperor, er det den om den kinesiske keiseren? Ja, riktig. Ja, den siste keiseren? Ja. Ja. Jo, den har jeg sett. Ja, nettopp. Mange år siden. Mange år siden, ja. Nettopp. Jeg må ærlig innrømme at den har ikke jeg sett. Men altså, den filmen ble beste film, og regissøren ble beste regissør. Men Michael Douglas ble beste skuespiller for filmen Wall Street, hvor han spiller Gordon Gekko. Ellers så skal da Cher ha fått sin Oscar med sin rolle i Moonstruck. Og det var egentlig det, men vi pleier å se litt på beste utenlandskspråklige film også. Den som vant der, det var en dansk film. Babettes gjestebud. Åja, den har jeg hørt om. Ja, Gabriel Axel. Eller Gabriel Axel? Jeg vet ikke. Gabriel Axel? Ja, nettopp. Og han banket da ut fransk film og spansk film, og også da Nils Gaup og Veiviseren, som var nominert i den samme kategorien. Og det er jo for så vidt litt trist i og for seg. Men der du var litt grann slack og bare sjekket halve året for Amanda-utdelingen, så sjekket jeg begge utdelingene når det kommer til Cannes-festivalen. Altså begge som omhandler filmer laget i 1987, enten de er laget på våren eller høsten. Og da kan jeg si at den som vant beste film for, som da ble utdelt i 1988, var en film som het Pelle the Conqueror, eller Pelle Erobreren, som ble da laget av en kar som heter Bille August, en svensk film dette her da. Ikke sett den heller. Nei, ikke heller. Og så i 1987 da, for filmer som laget da 87-86, da fikk Palme d'Or. Det var da en film med det klingende navnet Under the Sun of Satan, laget av en kar som heter Maurice Pialat, noe sånt. Det er en fransk film da, Pialat kanskje. Spennende titel da. Det må du si. Men jeg skulle trekke fram en til fra denne utdelingen der.
Og det personen som ble kåret som beste regissør. Og det en tysk filmskaper som heter Wim Wenders. Han har laget en film som heter Der Himmel über Berlin, eller Wings of Desire på engelsk. Og denne vant da som beste regissør for denne her. Og dette en film som da handler om usynlige og udødelige engler som befolker Berlin og hører på da menneskene i Berlins tanker, og så tar de og roer ned de som stresset og slitne. Dette en tysk film? Det en tysk film. Østtysk eller vesttysk? Vesttysk. Der Himmel über Berlin. Jeg tipper at den verdt et gjennomsyn. Jeg mener jeg har hørt den titlen. Ja, det passer litt deg. Denne her filmen egentlig for deg, Lars. Kanskje ikke, hvem vet? Romantic fantasy. Åja. Du mener at det passer meg? Jeg tenker det. Når jeg ser deg, så tenker jeg romantic fantasy. Ja. Ja, det kan godt hende det. Ja. Det i hvert fall det da. Så det kanskje ikke de mest kjente filmene fra 1987, men dette de som kritikere likte best. Jeg skal i hvert fall se Wings of Desire en gang. Men nå, Robert, nå jeg veldig spent på hva du har... Hva vi skal snakke om i neste episode. Kan du tease litt om hva det Ja, du har jo bedt meg om å finne en skikkelig kalkun, som du sier. En litt dårlig film. En som har gått skikkelig på trynet, egentlig. Og jeg har egentlig hatt tre filmer det står mellom. En som muligens litt kalkun, som ikke nødvendigvis det med helt sikkerhet. Det andre var muligens en kortfilm. Og det tredje var en stor norsk film. Og jeg har valgt å gå for den potensielle kalkunen. Oi! Til din glede, kanskje? Ja. Ja, og det ikke så mye å si om denne her, annet enn at den har fått... Altså, man skulle tro at dette skulle bli en kjempefilm. En knallfilm, den har alle ting ligger til rette for at dette skal bli en superfilm. Kan du si når den har kommet ut? Den relativt ny i vårt format. Vi har jo minst 10 år gamle filmer. Ja, så den ny måten, forhold, ja. Den ny i forhold til våre muligheter. Men Filmforumet ga denne filmen terningkast 6. Hamar Dagblad ga den terningkast 5. Men det jo bra. Men folk hater den. Den skraper bondslamme på IMDb og andre tilsvarende sider. Ja, men da det ikke dis. Det ikke dis. Nei. Men alt ligger til rette for at det var en knallfilm. Og jeg avslører det på slutten av episoden. Det en stor film? Kanskje. Men alt ligger til rette for at det en god film. Ja, skjønner. Ja. Og den... Jeg skal ikke grave mer i det. Nei. Men jeg gleder meg til slutten av episoden hvor du avslører titlen. Det gjør jeg også. Da kan jeg bare nevne at vi også på sosiale medier. Vi på Facebook, vi på Instagram og på YouTube. Har du spørsmål eller kommentarer eller tips til filmer som du vil at vi skal snakke om, send en melding på post@norskfilmer.no. Eller du kan også tipse oss på Facebook eller Instagram. På Instagram så legger vi også ut hver eneste fredag et filmtips som du kan se på fredag, eller på lørdag, eller på søndag, eller fredag, lørdag og søndag, samtidig som du koser deg med vår podcast. Vi kan også nevne... Veldig bra. Tusen takk. Sorry. Jeg kan også nevne at vi legger ut, eller Lars da, han veldig flink på dette her, legger ut episodenotater, og der står alle filmene som vi har nevnt i løpet av episoden. Så der vil filmen X stå, og der vil alle de andre filmene om engler i Berlin stå. Ja. Og kanskje litt annen info. Ja, og legger også ut linker og annen spennende info som relevant til filmen vi skal snakke om i dag. Ja, kanskje vi kan legge inn en direkte lenke til filmen også på en del av. Ja da, det kan vi absolutt gjøre. Vi kommer til å si hva som skjer i filmen. Og dette her en litt spennende film, så det greit å ha sett den på forhånd, så at vi ikke spoiler filmen for deg, og vi kommer til å snakke om alle elementer med den. Se filmen først, og så lytt, selvfølgelig må du lytte da til episoden vår etterpå. Absolutt. Lars, hva plott i denne filmen? Hvis man skal gjøre det veldig enkelt, så handler det om Eigen. Eigen? Eigen, ikke det han heter? Jan Teigen? Nei, det handler om Eigen, hovedpersonen, en samegutt,
tilfeldighetene vil jo at han blir da fanget av tjudene, og han bestemmer seg for å guide dem gjennom et fjellpass som er veldig farlig, og da ja, blir jo da disse her tjudene drept da, og ved at, fordi han kjenner jo området bedre enn alle andre. Men så er det også en parallell historie om en sjaman. Han er en slags åndelig leder. Det er jo forutbestemt at han skal dø, og så skal jo da hans etterfølger skal jo på en måte bli valgt, og det, ja, da kan man jo gjette seg til hvem det blir. Ja, der er jo hele filmen spoilet to ganger. Ja. Da levde du jo opp til den profetien i hvert fall. Denne sjamanen, han heter vel Raste, gjør han ikke det? Stemmer. Spilt av Nils Utsi. Nils Utsi. Ja. Det er ikke han som sitter i fengsel, det. Det vet jeg ikke. Han sitter igjen i fengsel. Utsi, det var jo sånn torpedo, var det ikke det? Nå ja. Kanskje det. Kanskje det er han. Jeg tror ikke det. Han så ikke sånn ut, for å si det sånn. Sven Erik Utsi, tenkte jeg på. Nå ja. Torpedo. Ja, ja, ja. Men før vi går i gang med første scene, Robert, kanskje vi bare skal gå igjen kjapt på hvem og hvordan filmen er laget? Den er jo laget av Nils Gaup. Dette her er vel Nils Gaups første spillefilm som han har skrevet og regissert, tror jeg. Jeg tror det. Jeg er ganske sikker på det. Ja, produsenten er jo da John M. Jacobsen. Han nevnte jo så vidt i forrige episode. Ja. For da fikk jo han en sånn æres Amanda i 2003. Ja. Men la du merke til hvem som har laget musikken til filmen? Marius Müller. Ja. Ja. Vet du hvem det er? Ja. Den du vet. Den du vet. Og Carmen. Carmen. Kan du drømme? Du kan drømme. Så det var litt overraskende å se navnet hans dukke opp, faktisk, for det var ikke sånn... Jeg tror ikke det er han som har laget all joiken. Nei, det er nok han Nils Aslak Valke på. Ja, det tror jeg også. Kjetil Bjerkestrand. Kjetil Bjerkestrand er jo ganske kjent navn også. Jeg har litt grann mer som jeg tenkte på. Når vi først er inne på Nils Gaup og han Jon Jacobsen. Ja. Jon Jacobsen. Fordi Nils Gaup, han... Hvis vi setter oss i produsenters sko i 1987 eller 1986, eller når liksom man driver og begynner å prate om denne filmen, så er det jo da en litt, ikke superkjent skuespiller, som enda ikke har laget noen filmer, som sier at han har lyst til å lage en film om samer i Norge på 80-tallet. En film som på en måte aldri har vært laget noen gang til det norske publikummet. Hvis du sitter der som produsent, det er ikke sånn at du tenker, dette høres ut som en suksessoppskrift. Så selv om Nils Gaup hadde fått produksjonsstøtte fra Norsk Film AS for å lage manus, altså han hadde fått manusstøtte, så var det ikke sånn at det var så lett for han å få finansiert selve filmen. Fordi hvem vil egentlig satse pengene sine på et litt sånn uprøvd konsept? Det er ikke liksom Pirates of the Caribbean nummer tre. Sant? Altså man vet at de to andre har tjent masse penger, da kan vi gå inn med neste. Dette er helt nytt. Og alt sammen løste seg på grunn av da denne fyren som du snakket om, filmfotografen Erling Thurmann Andersen, hadde da kontakt med Jon M. Jacobsen. Og jeg skal sitere litt grann fra den samtalen som foregikk. I slutten av mars 1986 befant jeg meg i et provisorisk filmstudio i Keisersgate i Oslo, nærmere bestemt et tomt loft, der vi spilte inn noen scener til min første spillefilm, Hard Asfalt. I en pause satt jeg sammen med filmfotograf Erling Thurmann Andersen og produsent John M. Jacobsen. Har du lyst til å lage en film til, spurte Erling, og Jon nikket litt uforstående. Da må du love meg at du leser manus allerede i kveld, sa Erling. Jon nikket igjen. Samme kveld leste han manuskriptet. Neste dag dro han rett til Norsk Film AS på Jar og kjøpte ut rettighetene. Resten er historie.
Så det hvordan Nils Gaup fikk en produsent og støtte for filmen uten å være til sted. Så det her kan vi takke Har Asfalt. Filmen Har Asfalt, har du hørt om den egentlig? Vi nevnte den så vidt i stad på prisutdelingene. Ja, nettopp. Den egentlig fra 1986. Ja. Det jo en film da, som også ble ganske godt mottatt. Fikk femmere og firere og sånt. Det var jo den Erling Thurmann Andersen vant beste foto for. Ja, ikke sant? Alt henger sammen. Ja, så det jo litt morsomt. Så det en annen ting. Denne filmen jo stort sett filmet i Finnmark. De fleste partene jo amatører, hvis vi ser borti fra Nils Gaup. Nei, vent litt. Hva heter han som hovedrollen? Mikkel. Mikkel Gaup, ja, sønnen. Han ble jo hentet fra teatret i Kautokeino, hvor han hadde begynt sin karriere som skuespiller. Og stort sett alle de andre var jo amatører, men alle sammen hadde det til felles at de var vokst opp i Finnmark, enten at de var samer eller at de var vokst opp der, og at de var vant til kulla. Men hva tror du ikke var vant til kulla, Lars? Det vet jeg ikke. Fordi det var 40 minusgrader når de skulle gjøre innspillinger. Og det ja, var, stemmer det. Og det var bare 3-4 timer med dagslys hver dag. De som ikke var klar for den kulla, det var kamerautstyret. Så det de gjorde, det var at de leide en svær diger fryser, og så putta de kamerautstyret inn i fryseren for å liksom kjøle det ned og avklimatisere det, sånn at det ikke skulle bli for kaldt fra overgangen fra fryseren og der ute hvor de skulle gjøre scenene. Og det jo veldig morsomt. Det utrolig, da. Ja, det faktisk utrolig. Jeg mener jeg leste en historie en gang om en stuntmann, ja, som skulle ankomme settet da, oppe i Finnmark. Og han hadde vært med på en James Bond-film, visst nok. Men når han kommer ut av flyet der, og møter dette været, så snur han i døra, og så drar tilbake igjen. Ja, jeg hørte riktig om det også. Ja, det ganske heftig vær oppå der, altså, under denne innstillingen. Det forresten en stuntmann kreditert i filmen, så det kan godt være at han ble overbevist. Det mulig han kommer tilbake igjen. Det ikke sikkert at neste James Bond-film var så bra likevel. Sant? Ja, ikke sant. Jeg var egentlig ferdig med det jeg skulle si, men jeg skulle bare se om jeg klarte å finne navnet på han stuntmannen jeg tror det Martin Grace, tror jeg han heter. Var det han som snudde i døra? Jeg tipper det, men jeg er jo ikke 100% sikker på dette her. Nei. Men jeg kan jo nevne at det finnes en amerikansk film altså, ja, som heter Pathfinder fra 2007, som en slags, altså, den bygget litt på samme historien, den lånt noen elementer fra veiviseren visst nok. Da. Så det handler om noen vikinger og i USA eller Amerika, da, ja, visst nok. Så kanskje verdt å se den også, bare for å sammenligne. Så må du ikke misforstå oss her, som veldig enkelt å gjøre, med faktisk Pathfinder, som det engelske navnet på veiviseren fra 1987. Så du har da den originale, som faktisk bare har et engelsk navn fra 1987, og så har du da denne inspirerte filmen fra 2007. Nettopp, helt riktig. Men da kan vi jo gå i gang med filmen. Ja, det kan vi gjøre. Det første vi ser i denne filmen er jo fantastiske farger og natur. Ja, jeg er helt enig. Vi ser rosa lys og blått lys og måne og blå himmel samtidig. Altså vi ser en prakteksemplar av en dag. Det kan være vinterdag, jeg vil tippe det er vinterdag. Det er klart som bare det. Men dette her må jeg bare skyte inn og si at gjennomgående hele filmen er ganske eksepsjonelt filmet, vil jeg si, altså. Når det gjelder disse her scenene med viddene og lyset, synes jeg. Så kudos til fotografen her, altså. Ja, ikke sant? Og scenene. Og dette her, som du sier, gjennomgående. Når vi da ser disse bildene, så har vi en voiceover, i hvert fall i starten. Det er vel Raste som ja, snakker. Hvor han driver og forteller om denne oksereinen. Han sier at han har sett denne reinen 3 ganger, når han har vært ung, voksen, og så en siste gang nå når han gammel. Ja. Og jeg tenker jo dette her kanskje et bilde på 3 livssykluser, kanskje? Altså, eller 3, hva skal man si, faser i livet, da.
Men hva den her regnen egentlig et bilde på, det har du tenkt noe på det? Ja, jeg har tenkt det. Jeg tror at regnen veiviseren. Ja, jeg tror også det at det en viss tilknytning der da. Reinsdyr jo, det jo helt tydelig at reinsdyr en viktig del av samisk kultur, og også den bjørnen som vi også skal, som dukker opp senere, det også et veldig sentral del i samisk kultur. Det kommer vi jo til sikkert, men denne scenen hvor han begynner å snakke i voiceover og snakker om denne oksereinen, og så ser vi jo noe som veldig spesielt for denne filmen, nærbildet av ansiktet til da denne Raste, som forteller, det må jo være til da Mikkel Gaups karakter. Og dette vel egentlig frempek på hva som kommer senere, det ikke det? Dette fra teltet. Ja, altså den blir i hvert fall gjentatt i teltet også, som midt ute i filmen. Et stykke ut der, ja. Så dukker jo han Raste opp igjen og har en samtale med Eigen. Ja, Eigen. Og jeg tolker jo litt som at, litt sånn som jeg var inne på tidligere, det at han ser livet sitt, ikke sant, som ung og voksen og har sett dette reinsdyret, og nå han gammel, og det nesten som han tenker at nå skal jeg dø, og nå skal den her stafettpinnen gis videre, da. Kanskje filmen det det at han søker kanskje en person som skal ta over den der pinnen, da, og så, så peker han kanskje ut Eigen da, som en mulig avløser, da. Ja. Dette som vi får høre at Raste prater her, det egentlig ikke starten av filmen. Altså fordi at dette en film som en klassisk filmstruktur på. Altså dette en amerikansk Hollywood-film egentlig. Det betyr at du har et anslag i starten, så blir du presentert med personene, og du får konflikten, og det blir mer og mer. Helt til du ikke kan gjøre noe annet enn å nå klimaks i filmen, og så avslutningen. Noen liker å kalle det for treaktstruktur og litt sånn også. Ja, klassisk gresk teater. Helt klassisk. Det den som har brukt spesielt i amerikansk film da, og som har blitt gjort at amerikansk film ble vinnende og at Hollywood vant på en måte med plasseringen av filmene sine. Så denne delen her tilhører egentlig ikke den. Nei, det jo på en måte en slags preludium, eller sånn Ja, et preludium, ja, nærmest. Det er liksom en pre-anslag. Fordi anslaget jo det som kommer etter presentasjonen av navnene som deltok i filmen med noen runer og noen greier som flyter på skjermen. Sant? Da får vi igjen se et nærbilde, men da av føtter og bein i snø som beveger seg. Det jo allerede det litt spennende. Hvem det vi ser? Ikke sant? Ja, og hva skal de, og hvor skal de? Ja, og hvem det? Så det virker å være veldig typisk for Gaup, eller for da filmfotografen i denne filmen, å bruke nære bilder. Faren med å bruke veldig nære bilder at du gjør det så mye at de mister effekten sin. Mm. Men på dette tidspunktet i filmen så det jo det første bildet. Så det ikke så farlig. Vi ser beinene deres, ikke sant? De marsjerer gjennom snøen på en måte. Ikke sant? Det virker som at de skal et sted. Altså de har en eller annen oppgave. De har et eller annet fore. Det ikke sånn at de ikke på eventyr de. De skal gjøre de vandrer noe. Ikke tilfeldig sånn i landskapet. De er bevisst hvor de skal og hva de skal. Og så skifter kameravinkelen, og man ser ikke lenger føttene deres. Men hva det vi ser da, Lars? Husker du det? Vi ser en fugl. Ja, stemmer det. Vi ser en ravn. Jeg har lest at det en ravn. Jeg vet ikke, jeg kan ikke se at det det selv, men jeg vil tro at det det da. Og denne ravnen, den skal visstnok da fly over når det fare på ferde. Og det gjør den i filmen tre ganger. Så hver gang vi ser ravnen så skjønner vi det noe gærent. Og når du sier liksom det der med tre ganger, altså da tenker jeg litt på sånn her eventyr, ikke sant? Fordi der det gjerne sånn der symboltall og sånn som tre ganger og fem ganger eller syv ganger. Det jo ikke umulig at dette, altså sånne ting kunne vært en del av den samiske kulturen, altså tre ganger eller... Ja. Kan hende at også dette noe som Nils Gaup har blandet inn? Ja, selvfølgelig. Uansett da, så denne ravnen dukker i hvert fall opp som et sånn varslingssystem. Så når vi ser den ravnen, så vet vi hva de folkene skal. De ikke hyggelige folk. Det det som meningen med denne ravnen. Og det også i denne scenen her, så det også fokus på en sånn bue. Jeg vet ikke om du la merke til den spesielle buen hvor det sånn tenner på. Og det jo også sånn, jeg tenker også at det assosieres med et eller annet barbarisk eller en ond person.
Altså man får disse her attributtene, ikke sant? Hvor man utifra det kan få en viss aning om hvem disse personene er. Altså man tenker at det kanskje ikke er noe hyggelig med dem. Ja, vi får jo også rett før vi får buen, så får vi det nærbildet av øynene til han som har helt åpenbart hat i øynene, eller i hvert fall et eller annet som han er veldig fokus. Og de er helt sånn svartkledde, ikke sant? Altså det er ikke noe lystig kostyme dette her. Ikke sant? Dette her er veldig klassisk da. Samene er kledd i hvitt. De inntrengerne, disse tjudene, er det det? Tjudene, ja. Som antageligvis er da russere, tror jeg. Eller finner russere, noe sånt. Det er litt interessant akkurat det der, fordi dette her sagnet, eller myten som denne her historien er bygd på, det verserer flere versjoner. Altså, noen versjoner så er det svenskene som faktisk invaderer samer eller Norge. Da. Jeg tror sagnet egentlig var russere, men så har man gjort det litt om til et annet folkeslag for at det ikke skulle være for tydelig da, hvem de egentlig er. For filmen så valgte de da de sære tjudene, som også egentlig er sånn østfra da. Som historisk sett så er det jo sånn at man har endret på sangen etter hvem som har vært fienden. Nettopp. Ja, og det er noe som man gjør fremdeles. Har du hatt sånn der ugress i hagen som ble kalt for tyskerkål? Under krigen heter tyskerkål, men på 1800-tallet eller på 1600-tallet så heter svenskerkål. Ja, ikke sant? Og så før det var det kanskje danskerkål. Ja, ikke sant? Det er egentlig skvaldrekål da, som det egentlig heter. Ja. Men det er da, det har fått navnet etter fienden da, fordi at det er jo ugress, ikke sant? Ja, nettopp. Ja, det er litt interessant det der. Men vi skjønner jo at disse er ikke up to no good altså, når vi ser dem. Og det er jo et skikkelig stygg scene hele det anslaget i denne filmen. Fordi at først så skyter de jo denne bikkja med pil. Ja, er det før vi egentlig ser familien? Ja, det første vi... Eller klippes det litt sånn frem og tilbake? Nei, den første som blir tatt livet av er bikkja, fordi det er jo en slags vakthund. Jeg vet ikke hvor mange hunder samene hadde på 1200-tallet, var jeg helt ærlig. Nei, det er jo ikke umulig da. Det er ikke umulig, men kanskje... Ja, men, altså, de hadde ikke border collie i hvert fall. Men, etter at den hunden ble skutt, da, så møter vi da en jente. Ja, som roper etter hunden. Som roper etter hunden sin, da, og man skjønner jo at det er jo den hunden som de har skutt, selvfølgelig. Ja. Og man skjønner jo også at her er det et eller annet som ikke stemmer. Da. Altså, her er det noe som er noe fare på fære. Eller, Jeg synes det er egentlig litt fint hvordan de fremstiller dette her samelivet, ikke sant? Altså, de er veldig opptatt av familien, de er opptatt av naturen, ikke sant? Jakt og fiske og det med samhold og tilhørighet. Og så har vi den kontrasten mot den andre gruppen da, som vi så kom gående, ikke sant? Altså, med pil og bue og som er mer morske og altså, barbarere nærmest, ikke sant? Og det synes jeg egentlig er veldig fint hvordan Gaup han egentlig fremstiller og hvordan han får frem den kontrasten. Ja, og dette her er jo ikke noe, dette her er jo liksom mitt neste poeng egentlig, fordi det som skjer i scenen er jo det at faren antageligvis sier at du må spørre etter hvor broren er og sånn, så at her blir vi på en måte introdusert med at det finnes en ekstra person som ikke er der. Ja, som er Eigen, ikke sant? Ikke sant? Som er hovedkarakteren i filmen da, og veiviseren til slutt. Men det som er egentlig litt interessant her, det er jo at jenta varsler jo faktisk foreldrene, ikke sant? Ja, men det er et eller annet som ikke stemmer her. Altså, hunden pleier jo alltid å komme når jeg roper, og den kommer jo ikke. Nei. Nå er det noe som kommer, men foreldrene vil jo ikke høre. Men jeg vil tippe at den bikkja har vært ute og løpt litt tidligere, ikke sant? Og har vært borte en time eller to, og så har den kommet tilbake. Ja. Og det ikke er så rart. Og så nå var det liksom opptatt med alle disse tingene da, som de har jobbet med, å samle tre til bål og sånn. Husk, det er 40 minusgrader, Lars. Det er jo klart at du må jo ha litt varme, ikke sant? Jo da, men det er jo litt interessant det der med at det er faktisk jenta som er oppmerksom på detaljene og oppdager jo med en gang at det er noe som ikke stemmer. Ja, det er klart. Men... Altså, om det ikke var tydelig for oss at disse er svartkledde og liksom er disse øynene deres forteller at de er ute etter er dårlige mennesker. Og når vi senere ser det, så ser vi at samene har jo pil og bue, de også. Men deres ja da, de er jo et jaktfolk. Ikke sant? Og mens pil og buene deres, hvordan ser de ut? De er helt sånn pleine. Ja. Det er liksom et tre, det brukes bare til å liksom jakte, fordi at det må du gjøre. Mens her så er det helt åpenbart, han fyren har jo sånn armbrøst, laget pil og buer som er liksom utsmykket for å se ond ut.
ikke sant? Ja. Så at vi skal med sikkerhet skjønne at ok, han er ikke, disse er ikke noe bra, og så skyter de bikkja, da skjønner vi hvem i all verden tar liv av dyr på ja, den altså, måten. Altså, som de skal ikke spise dem engang. Nei, ikke sant? Og det er jo det som er forskjellen, ikke sant? Altså, de gjør det jo liksom for moro, eller for å rett og slett drepe eller utrydde, mens ja. Samene de gjør det for å jakte, for å overleve, for å få mat, ikke sant? Så det er jo en forskjell på det der. Ja, og om vi ikke liksom hadde fått dette inn tydelig nok med Tesha, at dette er et ondt type, onde type mennesker, så sikter de åpenbart på jenta, skyter jenta rett ned mens hun står og stirrer dem i øynene. Det er en, vi ser ikke at det er det som skjer, men vi ser at det har skjedd. Ja, det er ganske drøyt. Altså. Det er ganske brutal scene det, altså. Og da klipper de jo til en scene som kunne vært tatt ut av Fjols til fjells, med da denne hovedpersonen som står på ski ja. Ned fra fjellet. Stemmer det. Han ser jo, men vent litt, det er jo før vi kommer til Eigen. Ja vel. For de dukker jo så opp der hvor familien er og dreper jo dem. Vi har sett han stå på ski på fjellet først, for å vite okay. hvem denne personen er, at han er på vei hjem eller noe sånt. Ja, ok, så det klipper litt sånn frem og tilbake der. Ja, det er litt kryssklipping der, ja. Men det som jeg tenkte jeg skulle gjøre poeng ut av, det var jo at kamera panorerer sånn litt rundt i området der, altså der hvor familien bor. Og så plutselig så filmer de da mot et skogholt, og så ser vi jo disse her skjudene står helt sånn stille, kaldt, og det er helt sånn uhyggelig. Ja, riktig. Det er før de skyter jenta. Ja, ikke sant? Men akkurat det der bildespråket, altså det er ikke sånn at de kommer løpende og skriker og hoi og skyter og plaffer ned, liksom. Men de står liksom der helt sånn kaldt og stille, og det er helt sånn der iskaldt, altså. Det passer helt inn i filmen. Ja, men det er så fantastisk det der bildespråket, så legg merke til den scenen, altså. Altså, anslaget her er veldig bra, og det er veldig sterkt. Ja. Og husk, dette er laget i 1987. I 1987 så lagde vi filmer i Norge som inneholdt stekespader. Dette her er noe helt annet. Dette her er hva de ville gjort i stor amerikansk film på en måte, og kanskje det er bedre enn det også. Men du, i stas nevnte du at disse her tjudene hadde sånn armbryst. Altså sånn ja, armbryst, ja. Ja. Og jeg sjekket litt opp akkurat det der, for jeg tenkte, men kan det stemme at det fantes på det tidspunktet? Ja. Og det gjør det faktisk, fordi dette er jo noe som ble funnet opp 500 år før Kristus, mm-hmm. og var i bruk i Norge på 1100-tallet. Så dette her er faktisk historisk korrekt, at folk hadde sånne type våpen. Ja. Så kudos til researchen der, altså. Jeg tror vel generelt at det meste er historisk korrekt. Nå vet jo ikke vi hvordan klær de har under klærne, men det virker jo være all right her. Altså, jeg følte ikke at jeg på noen tidspunkt ble liksom dratt ut av den historien som ble fortalt. Nei, korrekt ski. Ja, ikke sant? Altså, det føltes veldig autentisk alt sammen. Mm. Det var ikke sånn at plutselig kom opp et moderne skilt hvor det står her er Bodø, liksom. Eller, nei, det er veldig bra, altså. Det som er litt viktig her også er at disse skjudene blir jo vist nærmest som vikinger. Som kommer for å plyndre, ja. For det er det jo de gjør. De stjeler jo skinnene og liksom sånt noe. Og så ødelegger de bare. De bare ødelegger liksom, og dreper og ødelegger. Bortsett fra at de er ikke vikinger. Nei, det er ikke det. De er skjuder, ikke sant? Ja. Mens samene blir jo fremstilt som fredelige folk som ikke gjør fluefortred, og de er bare sånne naturmennesker som er glade i hverandre og koselige og passer på bikkja og gå på ski og ha det moro, liksom. Men det er jo disse her motsetningene som jeg synes han gjør veldig bra, altså. Ja, men det er flere som har kritisert dette litt, at det blir veldig svart-hvitt. Ja, at det blir veldig sånn rosenrødt. Ja, veldig rosenrødt. Den ser jeg liksom, ja, litt sånn Disney-aktig. Ja, ikke sant? Man pleier jo å si at de aller beste filmskaperne er veldig gode på nyanser, og at dette virker veldig fra den ene til den andre siden. Men det er klart, i starten så er jo det veldig naturlig at du gjør det for å liksom sette opp fiendebildet. Men at man kanskje vanligvis ville lempa litt på det utover, kanskje, eller noe sånt? Man kan nok si at det blir kanskje litt sånn ekstremt på den ene siden og den andre siden, men den ga jo den samiske kulturen et ansikt, rett og slett, som man ikke har hatt på samme måte før.
Ja. Men det kan vi komme litt tilbake til mot slutten, når vi summerer opp. Fordi at når disse her holder på å gjøre seg ferdig med denne plyndringen, ikke sant? Der er jo da en av de scenene som jeg faktisk husker fra ungdomsskolen. Det er, ja, er det der hvor Eigen nærmer seg? Ja, altså, Eigen har nærmet seg, han har kastet seg ned, for han har skjønt hva som foregår. Så han har kastet seg ned, og så ser han gjennom noen greiner. Stemmer det, han er på vei på ski, og så klarer han akkurat å kaste seg ned. Uten å bli oppdaget, stemmer det? Ja, og så driver han titter ned, ikke sant? Og den, ja. Der har du bare ansiktet hans. Du har liksom fra toppen av lua og så ned til haka. Ja, hvor han titter opp av fonden der. Ja, ja. Og hvor øynene hans er krystallklare, ikke sant? Altså det er... Ja, dette her er veldig bra. Filmen er spilt inn på 70 mm, Lars. Det er vel også den her, akkurat den scenen her som er brukt på coveret, tror jeg. Ja, jeg mener det. Det kommer an på hvilken coverutgave du har, forresten. Ja, men det er et veldig nært bilde. Vi ser jo reaksjonen hans i ansiktet, og den er knall. Ikke sant? Altså, dette her er skikkelig. Ja, for han ser jo sin egen familie bli drept. Eller har nettopp blitt drept. Ja. Og dette her er jo hva som er faren da, når du lager sånne nære bilder. Det er det at skuespilleren ikke er god nok til å vise følelser når de skal. Men her så synes jeg det at han viser det sjokket. Ikke sant? Altså, det er jo litt sjokk som kommer sånn i starten. Og det zoomes inn helt inn mot øynene hans da, som kommer i en scene. Ja, ikke sant? Og det gjør jo også at scenen blir mye mer intens. Altså følelsen hans blir jo forsterket fordi man får det der ultranære bildet. Ja, fordi at det går fra nært bilde på ansiktet, ikke sant? Og så zoomer de fort inn på øynene etter hvert som han blir, liksom, du skjønner at han er sjokkert. Du ser hele ansiktet bli sjokkert, og så ser du øynene da, altså popper ut av skjermen altså. Og da ser han liksom at søstra si blir dratt av gårde med pil i brystet og klar til å dumpes under isen. Han ser jo at den ene skien hans begynner å forsvinne foran seg. Og så prøver han å få tak i den, og så forsvinner den egentlig ned mot skjudene. Og det er jo sånn de oppdager han. Jo, det er riktig. Men det der synes jeg er en dårlig scene. Synes du det? Ja. Fordi... Jeg synes egentlig den var bra, ja. Fordi, jeg skal forklare hva jeg mener. Jeg mener den er urealistisk. Okay. Ikke nødvendigvis så dårlig. Det er en god idé at skia kommer inn og treffer inn i skjuden, og skjuden er blå, hva skjer, og så skyter han i armen. Det er for så vidt bra. Men hvorfor i all verden begynner denne skia å skli? For det første, så kan ikke jeg huske å sette at den skia lå foran han, i scenen foran. For det andre... Jeg vet ikke også om han detter bakover, og den fortsetter litt. Ja, han kaster eller? Seg jo ned. Så det kan jo være at den fortsetter å skli, men han har jo ikke bare én ski. Han har jo to ski, så hvorfor i all verden er ikke da begge skiene der, hvis det er i så fall så tidligere? Ja, den andre sitter vel på foten da. Og så er det jo sånn at han begynner jo å gråte, ikke sant, når han skjønner hva som foregår, så han legger hodet ned, og så når han kommer opp igjen, så begynner skia å skli, og det ser jo han på. Så han sitter jo og ser på at skia begynner å skli. Hvorfor i all verden tar ikke han bare hånda si opp, og så stopper han den? I stedet bruker han staven sin når den først har sklidd et stykke, og prøver å trekke den tilbake, og så trekker han litt tilbake, tenker han, yes, jeg klarte å stoppe den, og så begynner han å skli igjen, og så treffer den de folk med. Men er det ikke fordi at skien er så langt unna, at han får ikke tak i den med armen? Altså, poenget mitt er at han kunne ha tak i den med armen. Kunne han det? Ok. Jeg tenkte at skien var så langt unna, at han ikke rakk den. Ja, det er det som skjer til slutt, altså når den faktisk sklir ned, fordi at han kaster seg ned, fordi han er redd for å bli sett. Så, men, jeg synes nå det var litt tåpelig da, men, og at han ikke brukte hånda si. Ja, ok. Så det er ikke resultatet av scenen du tenker er... Nei, fordi at de begynner å jakte ham, det er jo, det tenker jeg er naturlig. Fordi han har jo skutt resten av familien og resten av folkene, så det vil jo være dumt å etterlate en, liksom. Så det er bare utførelsen av scenen som kunne vært justert litt, ja, tenker du? Ja. Men Eigen, han har jo en fordel, for han er jo en jeger, og han kjenner jo området svært godt. Ja. Og det er jo det som redder han egentlig fra disse tjuvene, for de vil jeg jo kanskje gjette ikke er i dette området så ofte. Kanskje de ikke har vært der før i det hele tatt. Sånn sett så synes jeg det er naturlig nok at han klarer å slippe unna, i hvert fall en stund da. Han blir skutt i armen på veien. Ja, det gjør han. Som gjør at det ligger, for skjudene treffer han med et skudd. Ja, ikke sant, og så følger de jo blodsporene, ja. Ikke sant? Så at ja. Vi ser jo det at han, selv om han klarte å komme seg unna ved å hoppe ned en skrent der, noe som også for så vidt er litt sånn frempekk til senere. Ja. Ja, når han da unnslipper disse skjudene, sånn som du nevnte, hva tror du er neste scene? Da er det jo tilbake til den gruppen. Da er det til den nye gruppen, sant? Det som foregår her nå, det er jo at vi kommer jo ikke egentlig rett inn i denne nye leiren som vi skal bli kjent med. Vi ser jo en ravn som flyr over himmelen.
Ja, det var den der ravnen du nevnte I stad. Ja, dette gang to vi ser ravnen. Det betyr også at vi inne I del to av filmen. Ja, så vi ser kun den ravnen nøyaktig tre ganger? Ja, yes, samme scene nesten. Og det samme med den regnstyret, den ser vi også kanskje bare flere ganger. Jeg vet ikke, vi ser den helt på slutten I hvert fall. Ja. Men, ja, i hvert fall det sangene som han Raste nevner, det jo det at han ser den tre ganger, og det jo liksom det symbolikken I det da. Vi kommer til den gruppen der, og da snakker de om noe de kaller for Darfot. Vet du hva det Ja, det må jo være den bjørnen. Stemmer det. Ja. Og her har jeg et lite poeng som jeg researchet litt, da, fordi bjørnen jo et veldig viktig dyr da, I samisk kultur, som jeg nevnte litt I starten også. Og bjørnen jo en sånn skikkelse, eller en skapning som ofte blir ansett som hellig, og beskyttet av gudene. Så hvis samene skal jakte på bjørnen, så må de på en måte gjøre et offer til bjørnen for at denne beskyttelsen forsvinner. For ellers så vil jo da jegeren bli drept, fordi bjørnen jo veldig stor og sterk, ikke sant? Så, ja. Så det liksom noe av den der religionen eller kulturen dem, så at de veldig knyttet til disse her, til naturen og dyrene, og hvis man må gjøre det, så må man på en måte gjennom et ritual og sånt, så det jo litt interessant. Men ja, de snakker jo om den der foten, og det vel litt sånn at de tør vel ikke å nevne navnene heller? Nei, fordi de jo, dette her en mektig sak. Ja, altså, det jo et hellig dyr, sånn sett. Mm. Det han Raste som skal jakte på den, det det? Nei, det egentlig ikke Raste. Dette her også et poeng. Fordi at det egentlig denne jegeren Siers som skal drepe den. Raste skulle liksom være, han skulle liksom spille noe greier, og skulle få denne bjørnen da ut av dette hiet. Og på grunn av at det da var Raste som tok livet av den, så var ikke han liksom godkjent til å ta livet av den, og dermed så måtte han holde seg unna I tre dager. Det jo også verdt å nevne at Raste jo den her åndelige lederen, kan man si da. Ja, han sjaman. Ja, sjaman eller noide. Noide, ja. Og han jo naturligvis da en del av dette her ritualet som de sikkert må gjennom før de skal jakte på bjørnen. Ja. Men jeg tenkte på at den som dreper bjørnen kanskje får overført noe av den styrken som bjørnen har. Da. Mm. At det derfor de på en måte sier «Nei, du må holde deg unna», I hvert fall en stund. Jeg tenkte sånn da. Ja, altså det noe med at du får overført styrken til bjørnen, ja. Ja. Ja, det blir sagt også I filmen. Ja, ikke sant? Ja. Jeg tror det var på grunn av at han ikke da hadde liksom gått gjennom ritualet, og dermed så måtte han også holde seg da unna I tillegg. For at det var feil person som tok liv av bjørnen. Men før de drar ut og gjør dette her, så møter man jo klovnen. Ja, på ski. Han jo klovn to ganger, I hvert fall. Ja. Det jo han som stikker inn I bastua også. På slutten av filmen. Ja, for han står på ski, og så klarer han ikke helt å stoppe. Han kjører midt på et tre, så skia fyker det på hver sin side. Ja. Og alle sammen ler og sånn. Og dette her et poeng også som gjøres da, Nils Gaup, at samene, de vanlige mennesker som ler av morsomme, vanlige ting. Akkurat som vi lo av det nå. Så vi gjør samene det også, ikke sant? Altså, det noe som vi kan alle sammen synes det var morsomt. Og dermed så kan vi føle tilhørighet med disse samene I denne filmen. Og dermed så virker det mer ekte. Spesielt nå som de skal snakke om at de skal ta liv av en bjørn og sånn snart, ikke sant? Altså, da det viktig at vi har fått denne følelsen av at vi egentlig samene, ikke sant? Altså, vi en del av dem. Og det faktisk interessant at du nevner, fordi dette med tilhørighet og vi som seer, vi føler en viss tilhørighet til samene, men ikke til sjudene. Og hvis du legger merke til hele filmen, så snakker du jo samisk. Vi skjønner jo ikke hva de sier, men den jo teksta. Så vi skjønner jo hva samene sier, men når sjudene snakker, så det ikke teksta.
Det er riktig. Så vi føler jo, som ser, så føler vi jo en ekstra fremmedhet overfor tjudene, fordi vi vet jo ikke hva de snakker om, vi vet ikke hvem de er. Men det er litt interessant det der med språket også, er med på å skape en tilhørighet da, og avstand da, når vi ikke forstår og kontra det og forstår hva de sier. Jeg kan ha tatt feil med antallet ganger ravner faktisk. Men ravnen dukker opp hver gang det en fare på ferde, så når de skal ta liv av bjørnen, da det også en ravn rett før som flyr. Ja, det høres jo naturlig ut at det en sånn varslings... Nei, ikke sant, det gjentagende. Ja. Mm. Men en ting som foregår i leiren her er jo da at grunnen til at de skal ta liv av denne bjørnen, husker du hva det var? Ja, det fikk jeg ikke helt med meg. Hva er greia der? Det er fordi at de hadde satt ut dyrefeller som dyr skulle gå i, og så når de skulle gå på tur, så hadde vist seg at denne bjørnen hadde vært der allerede og spist opp dyrene i fellene. Oi, altså det er egentlig for å beskytte fangsten deres da? Ja, pluss at du får en hel bjørn med skinn og mat og, ja. Og fett, ikke minst. Det var jo også veldig viktig. Du nevnte dette med språket til tjudene. Ja. Vi hører jo ikke hva de sier. Eller vi hører hva de sier, men vi skjønner ikke hva de sier. Nettopp. Det ville jo være litt interessant å vite hvilket språk det egentlig var. Kanskje det er russisk. De snakker en slags type russisk, gammelrussisk eller noe sånt. Ja. Hva er det de egentlig prater? Eller er det bare noe sånn gibberish som Gaup har funnet på? Ja. Men vi forstår en av dem. Og det er tolken deres. Og da snakker han samisk. Og han forstår vi hele tiden. Uansett om vi ikke forstår dem sånn ordrett, så forstår vi jo på en måte altså aggresjonen deres, ikke sant? Altså måten de sier ting på, ikke nødvendigvis hva de sier, men måten de artikulerer seg på, hvordan de er, hvordan de snakker seg imellom og sånt. Så det er jo en helt annen måte å snakke på enn det samene gjør. Mm. Så vi skjønner jo at de er mer aggressive personer da. Ja, det er en veldig smart ting som Nils Gaup har gjort her. Fordi han antar at folk ikke kjenner til samene. Og det er veldig lurt. Så hvordan i all verden skal han få oss til å lære om samene underveis i filmen, uten at samene skal virke dumme? Mm. Måten han gjør det på er at han får barna til å spørre, men hvorfor kan ikke vi se på han, og hvorfor kan ikke vi møte han, og sånt noe? Da svarer de, jo, da, vi kan se på han, men han har fått noe kraft som dette er, og da må vi se gjennom denne ringen og sånn. Så vi blir fortalt dette gjennom barnesinnene. Så dermed så blir ikke vi gjort dumme, vi som sitter og ser på. Så bare får vi svar på det med en gang etterpå. Fordi at det noen barn som spør det, da tenker vi, da slapper vi å spørre om det, ikke sant? Vi slapper å google det. Altså, det er bra at det barn i scenen, for da slipper vi å spørre. Ikke sant? Altså, men vi blir ikke gjort dumme. Vi sitter ikke og måtte diskutere og ikke finne frem til det i podcasten her nå. Vi kan vite det, fordi at Nils Gaup har brukt barn i filmen til å fortelle oss det. Og det er egentlig et bra poeng, fordi det er jo mange filmer som bruker det der at nå skal karakteren fortelle hva som skjer, eller konteksten av hva de gjør og sånn, som ofte kan virke litt som platt og malplassert. Men her gjør du ikke det, fordi barna vil jo kanskje stå der og lure på hvorfor man gjør det, ikke sant? De er jo barn, det er jo ikke sikkert de har sett dette her før. Det er ikke sikkert de har tatt livet av en bjørn før. Nei, ikke sant? Så for dem så er det jo naturlig å stå der og spørre om dette her. Mm-hmm. Så det er et bra poeng, altså. Ja, og han gjør det flere ganger gjennom filmen. Jeg synes det er en veldig bra måte å fortelle på. Helt enig. Men dette er bjørneritualet da, inn i teltet. Ja, er det når Eigen kommer? Ja, ikke sant? For det her sitter jo de rundt bålet og... Det er vel Raste som driver og slår på den der trommen. Raste er ikke der. Er den ikke det? Raste er jo vekk. Og han må holde... Ja, jo da, Raste er vekk. Eller er det... Nei, nå har jeg sannelig glemt det der. Jeg mener det var sånn at nå er Raste borte i 3 dager. At det henger sammen med det ritualet. Så jeg tror det er han andre som egentlig skulle tatt liv av bjørnen som er der. Ja, det kan gå til henne. Siege eller noe. Ja, Siergo. Nei, ja. Husker ikke. Altså det staves ja. S-I-E-R-G-E. Siege. Siege. Høres ikke veldig stavet. Fransk siege. Siergo. Siergo. Det er spansk. Men disse trommene er jo litt interessante, for det er jo også en viktig del av den samiske kulturen. Mm. De har jo gjerne 2 funksjoner. Altså det er jo et redskap for spådom eller egentlig sånn rådgivning. Da. Altså det å ta viktig avgjørelse, så bruker man denne trommen, og den er jo gjerne utformet med sånn symboler og sånn. Mm.
Symboler og runer tror jeg var begge deler. Det en litt sånn kontrovers på akkurat det der, fordi man kaller det for en runebomme. Men i dag så mener man at det blir litt feil å kalle det for runebomme, fordi runer blir ofte knyttet til trolldom, altså i den duren da. Men runer brukte jo vikingene til å skrive med også. Ja, men samene brukte ikke runer. Det å kalle det for en runebomme eller en runetromme blir jo litt feil. De mener jo ikke selv at de driver med trolldom og sånne ting, og det har de jo ofte blitt anklaget for da, og behandlet deretter. For dem har en annen funksjon da, at det er ikke noe magisk sånn som man mener at runer har da, som man kaller for en samisk tromme. Men Rastan er jo relativt magisk av seg. Jo da, sånn sett kan man jo kanskje si det, altså, men for oss andre som ser det utenfra så vil det kanskje bli oppfattet som mystisk og magisk. Jeg tror ikke selv de så det slik, for dem var det naturlig. Trommen har jo også en annen funksjon, og det er jo det å skape eller å være i en transe da, under ritualer. Jeg tenkte litt på om Raste da, også, og dette reinsdyret, for det er jo en viss forbindelse mellom de to. Begge er jo veivisere på et vis. Ja, Raste var jo veiviseren, tror jeg. For oss er det jo ganske enkelt å tenke at filmen heter Veiviseren fordi Mikkel Gaups karakter viser disse tunene veien ut i problemet. Ja. Men den har en dobbelt betydning. Riktig, for det er allerede en rolle som er veiviser. Ja. Som ikke nødvendigvis han har enda, men som han får. Spoiler. Plutselig så dukker jo han Eigen opp. Ja, han kollapser jo på plassen. Akkurat i inngangspartiet. Han ser endelig folk, og da kollapser han. Og alle sammen snur seg fra ritualet. Og det som jeg tenker på, det er jo at de vet jo ikke nødvendigvis hvem han er personlig, men de vet at han ikke er en fiende. Ja, for de ser han er samisk, de ser at han er lyseklær, vet du. Nettopp. De har sett filmen de også. Ja. Og de er jo litt redde for at kanskje de som jakter på han, at de skal dukke opp hos de også. Ja, og det er jo spesielt den ene høvdingtypen som er ekstra, eller jakteren som er ekstra skeptisk. Ja, nettopp. Han forteller jo hvertfall hva som har skjedd. Han klarer å viske ut sånn tjudene det her er etter meg, eller har drept familien min, eller noe sånt. Og da er det at han blir tatt inn i teltet, og der møter han jo Raste. Ja, så da må han jo være der da. Jo, men jeg tror de har hentet han ned spesifikt på grunn av at Raste har kommet inn der, og han sier ikke slipp inn noen og sånn, og så sitter det en jente der ved siden av, og hun ser på Raste gjennom denne ringen. Save, ja. Og Save er jo denne skjønnheten, ikke sant? Men jeg lurer på om det kanskje har gått litt tid der da. For vi snakker om det der med at Raste måtte være borte noen dager. Ja, men jeg tror ikke det har gått så veldig lang tid. Altså, det har jo gått noe tid. Jeg tenkte de 2-3 dagene. Ja, det kan godt være at det har gått den tiden. Jeg ser for meg at det første er at jeg tror de har hentet han inn med en gang, ja, altså. Ja. Jeg tror det, og så tror jeg at Raste er der, og så er de andre, de går ikke inn. Alle kan se Raste, fordi at de må bare se gjennom ringen, sant? Men han lokker jo og sier ikke noen flere inn her nå, ikke sant? Og da ligger han jo fremdeles i alle de klærne som han kom i. Og så skjønner han at så klær han av han på overkroppen og opererer bort av denne pila. Han fjerner bort pila. Og når han våkner da, så ser han jo sin livs store kjærlighet. Ja, hun sa det. Det oppstår litt sånn søt musikk mellom de. Ja, jeg vil jo si det. Altså, det er jo noe som vi aldri egentlig får avslørt, bortsett fra at hun har en veldig lurt smil på slutten av filmen. Det er jo i utgangspunktet ikke nødvendigvis noen kjærlighetsfilm, men altså, det er jo et underliggende kjærlighetselement her. Det er jo ingen god Hollywood-film som ikke har et kjærlighetsbudskap. Så denne har jo det, denne også. Jeg mener den originale sangen, da tror jeg ikke det er noe sånn der kjærlighetsscene, eller... Nei, men blir han skutt i armen i sangene? Han blir skadet, kanskje? Jeg har ikke lest det, men jeg tror sangen er mer på det der med at han er veiviser for disse her tjudene og sånn. Ja. Og at han leder dem liksom ut for dette stupet, da. Ja. Men altså, dette her er jo en film. Den er jo filmatisk lagt opp for at det skal være så spennende. Og her er det jo en dødtid, for her ligger han jo og skal bli frisk, sant? Da kan han legge litt kjærlighet inn i den. Jeg synes ikke det gjør filmen noe dårligere, for det skaper jo bare en motivasjon for det han gjør senere. Altså motivasjon for å overleve. Fordi han har en connection med Save. Ja, men så nå er jo poenget mitt litt dette som du kommer til også, fordi at han ligger jo der, og vi kan se at han kan gråte og alt mulig rart, ikke sant?
Fordi han snakker om inn i teltet om hvor, hvor til disse andre lederne da, om hva, at han hadde blitt tatt og greier. Nå har han fått klær på seg og liksom er klar. Ja, er det den scenen mellom Save og han som kommer nå? Er det den du tenkte på? Romantikkscenen? Ja, hva tenker du med? Nei, det er en scene i teltet hvor hun kommer inn og så snakker med han og de snakker litt sammen. Sånn. Altså, den scenen som jeg tenkte på først og fremst var jo at Save vasker han i ansiktet og så sitter de og prater sammen etterpå. Ja, jeg tror det er samme scenen. Ja, ja, det er samme scenen, ja. Og så prater de sammen mens han ligger der fremdeles. Og så etter det så prater han med lederne av campen, da, han litt gamle mannen og sånn. Ja, for det er et eller annet med at de vil jo flykte til kysten, altså den gruppen. Og så er det jo med om han skal være med eller at han skal bli igjen. Han vil jo sikkert være igjen, tror jeg. Det som er jo at han, når han snakker med de første gangen, så er han fremdeles litt usikker. Han virker fremdeles å være litt svak og sånn, for at hvor lang tid som har gått her er usikkert, ikke sant? Altså, dette her er åpenbart over litt tid. Jeg tenker jo at hvis han har blitt skutt og det såret skal hile, liksom, så må det kanskje gå litt grann tid. Men det kan ikke ha gått for lang tid heller, for da ville jo disse skjudene muligens funnet han. Ja, jeg tenker jo også det, at de er jo fortsatt i området, og de har jo kanskje en viss idé hvor, hvilken retning han har gått. Ja, de har nok brukt mye tid på å leite. Ja, og Aigen er jo superkjent i området. Ja, så. Men det Aigen sier til de to gamle da, i denne leiren, det er at han tror han har skjult sporene sine. Ja. Og de andre svarer bare, tror, ikke sant? Vi har jo barn og greier her, hvorfor i all verden kan du ikke svare skikkelig på det? Og så tar han eldste og sier, ja, men han var jo skutt, han var skadet. Det er klart det var gjorde riktig med å komme hit, sant? De er jo ikke helt trygge på hvem han er, selv om han er en same og sikkert en nabo, jeg vet ikke om man kaller det stamme, ja. I hvert fall nabogruppe da. For de er jo redde for at han kan sladre. Så det er jo derfor den diskusjonen er om skal de ha han med, eller skal de la han få lov til å bli alene igjen? De må jo finne ut hva de skal, og da er det noen som foreslår at de vil la oss dra til kysten. Jeg mener det er raste. Ja. Jeg merker at jeg er litt usikker på rekkefølgen her, fordi plutselig så dukker jo raste opp, og så forsvinner den, og så dukker den opp igjen. Og så. Det er litt som Gandalf i Hobbiten. Men det betyr bare at det har gått noen dager. Ja, det tror jeg også. Og jeg mener at det er Raste som sier at vi burde dra til kysten, og så sier Aigen da, sier nei, jeg vil bli her og kjempe. Ja, han vil ta hevn, han. Ikke sant? Det er hevn, hevn, hevn. Han vil også overraske dem. Det må være den beste måten, ikke sant? Men Aigen bestemmer seg for å være igjen, etter å ha sagt adjø til Save. Det er jo en scene hvor Save kommer inn i teltet og prøver å overbevise om at han skal være med, for hun er jo tydeligvis veldig glad i han nå. Og det er der den der scenen synes jeg egentlig er ganske fin, fordi du har den der musikken da, altså virkemidlet hvor det er veldig sånn rolig, og du senker skuldrene litt, og det er stille, og nå er det jo inne i teltet da, men senere vil man jo se litt sånn vidde og utenfor teltet hvor du ser at Save drar. Men poenget mitt er jo at både for karakterene og for oss som ser på, vi får en sånn rolig stemning ut av det, og så plutselig så bryter du den der stillheten med noen fotspor som går over skjermen igjen. Men litt av denne kombinasjonen av bildene og lyden synes jeg egentlig er ganske fantastisk. At det setter deg inn i en stemning og klarer liksom å roe deg ned, og du tenker at nå er alt fare over, nå er alt greit. Liksom. Og så plutselig så blir man dratt ut av den der trygge scenen, kan man si, eller situasjonen. Da. Jeg synes det var egentlig ganske fin. Mens vi er inne i campen, også, så kommer det et par sånne kryssklipp mot at disse tjudene er på jakter, de leiter etter han. Ja, ikke sant. Og vandrer rundt i snøen i sånn 15 mann. Og så er det jo dette med den buen da, som skjer nå omtrent. Det var kanskje litt før dette her, tror jeg. Og så ruler han egentlig ganske bra med å skyte på blink og sånn. Ja. Men det er en ganske kul scene egentlig. Ja, og når han skyter på blinken der, når Raste han ser... Han ser okseregnen, han altså. Ja, gjør kanskje det, ja. Så den dukker opp igjen. Ja, Raste, han ser mye rart, han. Og driver og slår på denne tromma si, da. Ja. Hva enn han skulle gjøre, jeg husker ikke, men det var vel noe av et ritualet.
akkurat i den scenen i det teltet hvor Save og Eigen snakker, da sier jo også Save at ja, jeg føler at vi ses igjen, sier hun. Og ja, er det når de tar sier adjø? Ja, og rett etterpå så drar jo hun med sleden, og så får man liksom disse her vakre vinterbildene og musikken som jeg snakket om akkurat i sted. Ja. Men det som slår meg er jo at Save egentlig avslører jo egentlig slutten. På en måte så hinter hun, hun hinter jo på at ja, men han kommer til å overleve. Nei, men det gjør hun da virkelig ikke. Sier jo, jeg har en følelse at jeg kommer til å se deg igjen. Men hva så? Jo, jo, men jeg tenker jo litt, ja, men altså, hvis jeg ødelegger det litt for det å beholde spenningen i filmen? Nei, fordi at hvis jeg besøker bestemoren min på sykehus, så sier jeg vi ses igjen. Ja. Ikke sant? Det er jo ikke så, og jeg vet at, altså, selv om jeg ikke vet om hun er død neste gang, så vil jeg likevel si vi ses igjen. Jo, men jeg tenker jo litt på det at nå er jo Eigen i en situasjon hvor han kanskje skal møte disse her tjudene, og i utgangspunktet så vet jo ikke vi om han overlever eller ikke. Nettopp. Så derfor sier hun ses igjen, på samme måte. Nei, som at, hun sier ikke det. Hun sier ikke adjø. Hun sier jo, jeg har en følelse at vi kommer til å ses igjen, sier ja, hun. Ja, fordi at hun er litt sånn av godt. Som en slags profeti, tenker jeg. Nei, jeg ser på det mer som at hun har et godt øye for han og tenker at han ser jeg igjen. Ja, at hun har lyst til å se han igjen. Ja, ja, ja. Jeg tror dette her er kjærlighetserklæring Hollywood-style. Same-style. Nei, dette er hentet fra Hollywood. Ja, jeg vet det. Jeg tror dette her er same-style. At det er et frempek på at ting skal gå bra. Det er kanskje ikke så innlysende akkurat der og da når du ser scenen. Men når du har sett filmen ferdig og Eigen faktisk overlever og tenker tilbake, og så husker det hun sa, så tenker jeg at det er en sammenheng. Men jeg skjønner at du mener det når du har sett filmen, men jeg er ikke enig i at det er tilfellet. Jeg tror det er en måte for å snakke. Ja, ja, kanskje. Ja. Dessuten så vet ikke vi nøyaktig hva den samiske ordene betyr. Nei, det kan godt hende at det er sånn det blir oversatt. Men jeg må bare si det, at begge disse to er veldig, altså scenene med disse to, hvor de ser veldig søte ut. Ja. Ikke sant? Altså de er laget for at det skal være søt musikk. Ja, ja. Scenene er konstruert for å skape denne kjærlighetssituasjonen, sånn vi tenker, og her er det kjærlighet. Selv om kanskje ikke nødvendigvis Eigen tenker det, for eksempel. Eller Save ser det helt lost ut, vær helt ærlig. Altså jeg tenker jo dette her i, sånn som jeg nevnte i sted, altså det er jo en motivasjon for han. Mm. En ekstra motivasjon. Hadde ikke hun vært i historien da, så er det ikke sikkert at han følte den der ekstra trangen for å overleve. Mener du at Saveren er viktig for historien? Nei, men det er viktig for han. Jeg mener at hun er helt overflødig. Mener du det? Ja. Hvorfor gjør han dette? Han på dette tidspunktet i fortellingen blir igjen for å ta hevn. Ikke på grunn av. Og det spiller ikke noen rolle hvordan det går. Save, når hun sitter der, det endrer ikke at han ønsker å overleve noe mer. Han vil fremdeles ta hevn, det er det han skal gjøre. Ja, ja, men hadde ikke Save vært der da, så kunne han ha tenkt at så lenge jeg får drept tjudene, så er det samme om jeg overlever. Ja, men det tror jeg han tenker. Men nå så har han faktisk en motivasjon for å overleve, fordi Save er inni bildet hans da, at han, ja, men jeg har lyst til å se henne igjen. Jeg tror ikke det. Jeg tror Save tenker at jeg har lyst til å se han igjen, og at han overlever. Men, jeg tror han har lyst til å se henne igjen også. Ja, det kan godt være, men altså, det er ikke mer enn han har lyst til å ta hevn. Nei, nei, det er ikke enten eller, men jeg mener bare at hun er motivasjonen for at han ønsker å overleve. Ikke bare ta hevn, men også overleve. Men han har jo motivasjon til å overleve, ellers så vil han ikke... Hvor er motivasjonen for å overleve? Han vil jo bare ta hevn. Ja, det er det. Han har motivasjon for å overleve for å ta hevn. Ja, men altså, om han blir drept i... I kampen så får ikke han tatt skikkelig hevn. La oss si han leder disse utover stup, og han blir drept i det stupet, da, og, ja. Men så vet han at de andre blir drept også. Ja, men da er han fornøyd. Ja, det er han. Men nå så har han en ekstra motivasjon for å ta hevn, men samtidig overleve for å møte Save. Ja, men jeg tror ikke han tenker det der og da. Det ser jo ikke sånn ut. Nei, men jeg tror han er på vei dit. Men jeg tror det går motsatt vei. Jeg tror at dette her er liksom jenta som ser den staute gutten.
Jo, men jeg tror at dette går begge veier. Det er ikke bare sånn enveis kjærlighet, dette her. Nei, men den tror jeg blomstrer når han kommer tilbake. Poenget mitt er at jeg tror alle disse tingene ville skjedd likevel. Jeg tror ikke han hadde sluppet steinen i stupet. Jeg tror likevel han ville holdt i steinen og klinget seg til livet for å gi beskjed til de andre at, vet du hva, dere er trygge. Jeg ser det litt på en annen måte, da. Jeg skjønte det. Fordi, altså, det er jo noe med det der når du står der og skal ta et valg om å drepe tjuvene, da. Så gjør du alt for å drepe dem, og du tenker deg samme om jeg overlever. Jeg vil bare at de skal bli drept. Men her så vil han på en måte ha også overleve. Ja. Og det tror jeg er viktig for historien, for at han skal komme tilbake og bli veiviseren. Men han blir jo veiviser på grunn av Raste. Jo, men han ville jo ikke bli veiviseren hvis han ikke overlevde. Nei. Jo, men da, ok, greit, nei. Riktig nok, det ville han ikke. Men han ville jo vært veiviseren. Han ville jo vært en veiviser, men ikke veiviseren. Riktig. Ja. Men han ville også vært veiviseren for tjuvene. Ja, for tjuvene, ja, men ikke den i åndelig forståelse, da. Altså. Nei, jeg skjønner. Men interessant nok, da. Ja. Han er jo fortsatt i det teltet, Eiken. Ja, han er jo tilbake, for dette er jo stedene hvor de snakker sammen. Save er jo forsvunnet, og han sitter jo der alene. Drømmer han der? Ja, det er en litt sånn kort scene hvor lillesøster er jo død, men hun dukker jo opp i en sånn drømmescene. Ok, men da er det bare for å fortelle motivasjonen hans. Han ønsker hevn. Og nettopp det gir jo mening, fordi at han får den drømmen for å liksom minne oss på at det er hevn han skal ta. Og så kommer Raste inn og forteller, du skal jo ikke ta hevn. Nei, ikke sant? Nå dukker jo han opp, og så er jo den samme orden, eller den introen som vi fikk helt i starten. Men dette her er også essensielt, da. Fordi at dette her forteller om at samer ikke er drevet av hevn. Ja. Samer er disse hvite, på en måte rene menneskene, sant? De som ikke er besudlet, så på samme måte som tjuvene. Tjuvene, de har glemt, ikke sant? De har glemt hva det er å være et ekte menneske og ta vare på hverandre og sånn. Og så snakker han om at mens vi samer, vi har ikke det, vi tar vare på hverandre og sånn. Og hvis du glemmer det, så glemmer du båndet mellom oss samer. Og så sier Save, ikke Save, sier... Eigen. Nei, ikke Eigen, men sier han Raste. Raste. Raste sier at du kan ikke se lufta, men du trenger den likevel. Ikke sant? Den er der selv om du ikke ser den. På samme måte som båndet mellom oss samer er der. Ja, vi er avhengige av hverandre. Vi er avhengige av hverandre. Og han er liksom moralen han i denne filmen, ikke sant? Men jeg har poenget med denne scenen, fordi denne scenen minner meg veldig sterkt om en annen film, altså Star Wars. Ok. Som du helt sikkert har sett, ikke sant? Jeg har hørt om Star Wars. Ja, du har ikke sett dem? Jo. Ja, de gamle mener jeg. Ja, jeg har også sett de gamle. I episode 4, altså den som kom ut i 77, så er det jo en scene mellom Luke Skywalker og Obi-Wan Kenobi. Hvor Obi-Wan forklarer dette med den der kraften, ikke sant? Altså, the force. Og så sier han, it's an energy field created by all living things. It surrounds us, penetrates us, and binds the galaxy together. Så det er litt andre uttrykk, men den sier jo egentlig noe av det samme som Raste sier. At vi er avhengig av naturen, vi har en tett bånd mellom naturen og oss imellom. Og du må ikke la hat og sinne ta over for å hevne deg på tjuvene. Det er jo akkurat det samme de sier i Star Wars. For du har jo liksom Jedis, ikke sant? Og så har du det motsatte, altså Sith. Og de blir jo drevet av hat og sinne tar over, ikke sant? Det er det som styrer dem, da. Men Jedien er jo liksom det motsatte. Det er noe annet som styrer dem, ikke sant? Og det var litt interessant, da. I forhold til hvordan samene er knyttet til naturen også på samme måte. Det er jo kanskje på tide å slippe katten litt ut av sekken når det kommer til denne filmen. Og det er jo at jeg har sagt at dette er en Hollywood-film hele tiden. Ja. Og det er jo fordi at dette her er en klassisk western, egentlig. Ja. Fordi at, hva er det western-filmer er?
det jo disse cowboyene eller de nye hvite befolkningen som der mot indianerne, sant? Og da indianerne de farlige, de fæle og så videre. Ikke sant? I praksis sjudene da, i dette tilfellet. De som kommer og invaderer, og, ikke sant? De kommer på hest, og de kommer fort og farlig, og de bare gjør gærnskap, ikke sant? I disse klassiske westernfilmene. Veiviseren på en måte snudd dette 180 grader, sånn at de som liksom urbefolkningen, der nå de gode, og så det de andre som farlige, ikke sant? Sjudene. Mm. Og dette jo sånn som man kan se i for eksempel John Ford sine filmer, for eksempel The Searchers, dette tilfellet, som ligner veldig på veiviseren. Og også han, håper å si Sierra Leone. Morricone? Nei. Han heter jo... kjære vene, hva heter han for hvert? Sergio Leone, det var nesten. Ja, det var ikke langt unna. Nei, jeg var nesten. Og disse filmene til disse to, da, de ligner veldig på denne filmen. Det er jo fordi at det er en klassisk western-oppbygning, og det en film jeg også har hørt at det egentlig basert på western-tankegang, så jo det Star Wars. Star Wars jo western i verdensrommet. Ja, ikke sant? Man sier jo ofte at det en space-western. Ja, ikke sant? Så dette gir bare mening at han inspirert altså, av da Star Wars, og kanskje har lånt nærmest deler av manuset. Fordi at det liksom den samme type filmen. Altså disse her, dette her klassisk amerikansk fortellende film. Jeg satt og tenkte litt på akkurat på, hvis man ser mer på selve handlingen i veiviseren, fordi det føles veldig kjent. Mm. Og på en eller annen måte, på et eller annet nivå, og så tenker jeg, men det må da finnes noen filmer som har noe av de samme elementene med det der, at du har den der ensomme helt mot en haug med andre onde folk. Jeg har det liksom på tunga, men jeg klarer liksom ikke helt å få det fram. Og dette her jo sånn at du sa det selv, altså. Vi skjønner at samene på våre venner på et vis her, ikke sant? Det de vi skal støtte. De har menneskelig humor, som jeg nevnte. De viser respekt til hverandre, kjærlighet kanskje, ikke sant? Og vi har alle elementer. Vi har de farlige, vi har klovnen, vi har liksom de vanlige, de smarte, de lure, ikke sant? Det religiøse alibiet har vi der, ikke sant? Menneskeliggjør den gruppen, da. Mm, de blir veldig menneskeliggjort. Og så det jo sånn at når vi ser denne filmen, det ikke noe vanskelig for oss å skjønne at dette har vi sett før. Altså, vi vil tenke at dette en film som vi har sett 100 ganger andre steder. Det gode mot det onde. Ideen litt det samme, men det som gjør det til å være spesifikt western, bare snudd motsatt, at det liksom urbefolkning og sånn da. Litt som danse med ulver også, ikke sant? Absolutt, absolutt. En kar som heter Murray Smith, som filmteoretiker, som da kom i 1995 med et begrep som heter engaging characters, som da at du har noen tilpassede da karakterer som sentrale for å presentere den informasjonen som vi får, automatisk sympati med. Og de vi da sammen med i denne filmen jo da de samiske innbyggerne, og at vi da får tilgang på dem gjennom da dialog og handlinger, og gjerne ved bruk av mange nærbilder, noe vi har da i denne filmen. Vi blir på en måte samenes allierte. Dette her filmteori, på en måte, basert på dette her. Og da brukte da denne personen blant annet veiviseren som et eksempel. Dette western-ideologiet som blir brukt med disse karakterene, det brukes også i andre filmer fra alle andre steder i verden, på en måte. Når de skal da lage dette engaging characters. Og det jo helt riktig, altså det jo det han Eugen. Ja. Men jeg tenker jo også den her scenen med Raste og Eugen. Dette her jo også, hva skal man si, der hvor Eugen blir pekt ut til å være veiviseren, altså etterfølgeren, tenker jeg. Det er kanskje ikke der han blir pekt ut, men det på en måte starten på den prosessen, tenker jeg. En av de tingene som jeg har en utfordring med denne filmen, jeg synes at dette en
god og interessant og spennende film som viktig å fortelle samenes side ofte og gjøre samene til mer mennesker for oss. Så alle disse tingene vel og bra. Men den på en måte den første filmen i Norge, eller den filmen i Norge som har klart å på en måte kopiert liksom den kommersielle formelen. Den prøver ikke å gjøre noe nytt. Den prøver ikke å være engasjerende på en måte på en spesielt kreativ måte. Den kopierer bare en vinnende måte å fortelle film på, som vi vet fungerer. Den forteller spenning på en spennende måte. Den eneste filmen i Norge som på en måte hadde klart det da før, det var på en måte Orions belte i 1985. Og Orions belte er på en måte regnet som starten på denne, liksom, at vi kan fortelle spennende film i Norge vi også. Helt vanlig film, som alle kan synes er spennende. Ja. Jeg synes jo også, vi nevner jo ofte at dette her er en Hollywood-film, men jeg synes jo også likevel at den gjør det på en frisk måte, da. Ja, det kan du si. Det føles ikke som at dette her er en klisjé. Jeg føler som at dette her var nytt og spennende. Men nå har du jo nettopp sagt at du har hørt det før, med Star Wars. Jo, men altså der, hva skal man si, parallelle og referanse til andre filmer, hvis man kan si det på den måten. Men, men jeg synes ikke man tenker, men dette her har jeg sett før, dette er kjedelig. Neida, riktig. Det er ikke sånn jeg tenkte når jeg ser filmen. Det er jo tingen, at det er jo det denne filmen har klart da. Den har jo klart å kopiere formelen. Og gjøre det til noe eget. Jeg vil ikke si at de har gjort det veldig annerledes, og dermed så er det blitt så veldig eget. Jeg vil heller si at de har bare lykkes med å gjennomføre formelen. De har laget en film som er spisbar for det store publikummet. Fordi filmen fikk stort sett gode tilbakemeldinger. Men det var en del filmkritikere spesielt som hadde noen kritiske ting som de sa om denne filmen. Da gikk det gjerne på at det blir for amerikansk. Ny scene. Der har jeg skrevet 4 stykker på jakt. Ja, fordi at det returnerer jo 3 stykker til Eigen. Ja, er det fra den gruppen som dro av sted? Ja, det må det jo være. Ja, det er helt riktig. Det er de 3 stykker som, de som hjalp han med å skyte på blink. Ja, nettopp. Stemmer. De kommer tilbake, de har sett at det her er noe han ønsker å hjelpe. De vil ikke få området sitt rasert. Og de kommer jo i grevens tid. Hvordan er det sånn at Eigen han oppdager at skjuden dukker opp? Altså, de går ut på jakt etter å finne ut om han har lagt igjen spor. Ja. Ja, fordi at det blir jo en jaktscene her, hvor de må løpe og stikke av gårde, og så blir det jo den der skytescenen inne i leiren, hvor han, Eigen, gjemmer seg inn i teltet. Ja, for det som egentlig skjer, det er jo at tjuvene ber jo en av de 3 å åpne denne luka. Ja, men først så må de jo, fordi at de må jo ha fanget han for at han skal åpne den. Men det er jo så mange av skjudene, og de er bare 3. Og da løper han ene inn i den ene gammen. En av de andre blir skutt, og blir tvunget til å åpne opp døra, sånn som du sier. Og da er det den der scenen som jeg snakket om i sted, ikke sant? Eller tidligere. Ja, du åpner opp døra, og så blir han jo skutt, ikke sant? Ja, dermed han skyter jo egentlig sine egne. Ja, men først så skyter han jo skjuden, og da skjønner skjuden at nå må de få en av samene til å åpne opp døra. Ja, stemmer det. De gjør det 2 ganger. Mhm. Eigen blir jo fanget, holdt jeg på å si, eller oppdaget. Ja, så vidt jeg har skjønt. De tar jo livet av hverandre. Ikke sant? Altså, alle de 3 blir jo drept. Ja. Og så dukker jo Rast opp. Han sniker seg inn i teltet som Eigen sitter i. Fordi han har tydeligvis også ligget i lendet et sted. og skjult seg litt. Han har sikkert også vært liksom og skulle prøve å være der og hjelpe de 3 andre da. Eigen, han sier, ja, men jeg kan være veiviseren deres hvis dere lar Raste leve. Ja, men det er fordi at Raste, han er jo, altså han prøver å, han, Raste sier følgende, tror jeg, sånn cirka, sitat, nesten, til Eigen, at Eigen, stikk til kysten mens jeg oppholder dem. Så gir han tromma til Eigen, som Eigen putter under klærne, og så blir Raste tatt. Da løper Eigen ut, fordi Raste nekter å bli veiviser. Så Eigen hopper ut og sier, jeg kan være veiviseren deres, hvis det sparer Raste. De dreper jo Raste likevel. Men det vet ikke Eigen. Nettopp. Men det er både tragisk og på en måte bra likevel, fordi hadde Eigen visst at Raste døde,
så det jo ikke sikkert at han ville ha ledet tjudene. Men fordi han ikke vet, så ender han jo opp med å bli veiviseren for den samme gruppen senere. Og da det, etter det så det jo tur. Ja, da jo filmen startet liksom veiviseren. Ja, ta-da! Det tok en time. Ja. For da tenker jeg, nå begynner jo Eigen å kanskje komme med opp med en plan, ikke sant? Hvordan skal han gjøre dette her? Han jo fortsatt i en sånn hevntanke, ikke sant? Når vi klipper til den der gruppen ved kysten, ja. Så sier de jo at det tar 2 dager for å spore opp, eller kommer han. Ja, for det tar 2 dager å komme over, og da sier jo disse konene som er der, hva med mindre du tar snarveien om fjellet? Nettopp. Og grunnen til at de sier det er jo fordi at mennene der borte er jo borte. De er på jakt. De sa at de skulle være på jakt i 2 dager. Ja, stemmer det. Så derfor tenkte disse mennene som nå var med og flykta til kysten, tenkte, da må vi gå ut og leite etter dem. Og det er det som skjer. Så det er litt sånn der kamp med tiden, ja, fordi hvis mennene er borte, og konen og barna er i leiren, så kommer kanskje tjudene før det. Mm. Ja, og det ville være dumt. Og han som driver og snakker om dette, han er jo fremdeles litt usikker på han Eigen. Men han ser jo etter hvert Eigen lede de når det har gått en stund. Og da får jo han vann på mølla, ikke sant? Og så ser vi den der fuglen igjen, tror jeg. Ja, vi ser den fuglen stadig vekk. Raven. Det er sikkert jo frempek på at tjudene blir ledet inn i dette her passet. Ja, for det er fare på ferde. Fare på ferde. Dette her er egentlig ganske enkel bit, fordi at det som skjer nå er jo at Eigen har kommet opp med ideen at han kan lede de ut for et stup. Vi får ikke vite dette her, men han har funnet ut av dette. Og så blir han litt overrasket av tjudene, fordi tjudene tenker at ja, nå har vi funnet fram, for de er på toppen av fjellet. Ikke sant? Og de har sett nå sameleieren der nede og tenker, ja, men da er vi ferdig. Da kan vi ta livet av Eigen. Da tenker Eigen fort, ikke sant, og sier, ja, ja, men vet du hva? Det finnes bare en vei ned. Den vet jeg. Dere trenger meg enda. Ja, ikke sant? Han foreslår å binde dem sammen i en sånn tau. Ja, men det tror jeg faktisk han har foreslått tidligere. Ja, det kan godt hende. Det er der Eigen kaster den der pinnen over stupet. Mm-hmm. Med flammer for å varsle de nede. Ja, ja. Og hvem er det som ser det? Ja, det er jo Save. Oh, yes. Selvfølgelig er det det. Fordi at dette er jo for at du skal få vann på mølla, ikke sant, Lars? Med din teori her. Ja, det støtter jo opp under teorien min, ikke sant? Ja. Men det ødelegger ikke min, for så vidt. Nei. Men han får det til å se ut som en ulykke, at han sklir. Og så kryssklippes det litt, og det er bastuscene, og det er litt sånn fancy, ikke sant? Det er ikke en film uten litt nudity. Ja. Men det korte og det lange, altså Eigen, han klarer å lede dem ut for stupet, og de faller jo ned, ikke sant? Og de henger der og dingler i dette her tauet, ikke sant? Mm. Vi kan se at de blir tatt av et svært dyrt ras av stein og snø. Ja. Og da ser vi menneskene inne i det raset, som på en måte faller som filledokker. Og dette kystfolket, de ser jo dette her, at alle faller ned, inklusiv Eigen. Og tror jo at han har offret livet sitt og redda alle sammen. Mm, altså dem da. Det er da denne Siege som for første gang skjønner at åja, Eigen han var ikke så dum han. Ikke sant? Ikke sant? For frem til da så hadde jo han sagt, se hva han idioten har gjort, han har ført dem til oss. Mm. Og så ser han at han satser livet. Og da skjønner han at denne Eigen var en bra same likevel. Men Eigen var jo ikke død. Nei. Han våkner opp og så ser han at dette er reinsdyret. Med nordlyset bak? For det er etter at Nei, jeg mener det før det. Det som jeg mener er rekkefølgen er at Eigen dør i dette raset, ikke sant? Altså det er det vi liksom skal bli ledet til å tro. Ja. Bli ledet til å tro at det er det han gjør. Så klippes det til at disse mennene, de ser, oi, han døde og han ledet de ut på stupet, han tok dem med seg i døden. Ja. Og så går de inn i teltet, og så har de en seremoni for Eigen. Og så kommer jo Eigen inn i teltet, og så klippes det til at Eigen ser reinsdyret med nordlyset bak. Og det er vakkert. Nei, du har helt rett. Når han våkner opp, så ser han bare nordlyset, egentlig, og så begynner han å løpe, kommer han til seg selv, og så løper han bort, og da ser han reinsdyret med nordlyset bak. Og det synes jeg egentlig passer veldig godt med resten av historien, eller det her sangene, fordi Raste sier jo at ja, men jeg så reinsdyret når jeg var ung, og jeg så reinsdyret når jeg var voksen, nå som jeg er gammel.
Og dette jo starten på Eigens fase eller syklus, da, for nå ser han jo dette reinsdyret selv når han ung. Nå begynner han på en måte å overta den rollen. Han blir en del av den, det sagnet som Raste snakket om, og blir da utpekt som veiviseren for gruppen. Den avslutningen synes jeg strålende. De sitter der og måper, og så noen flotte scener, fordi Eigen gir den tromma fra Raste, og sier at sudene kommer aldri til å plage dere noe mer. Raste er død, og at vi har ikke lenger noen veiviser, og så gir han da tromma til den eldste damen i der. Og så tar den eldste damen og gir tromma tilbake, og så sier vi har alltid en veiviser. Men jeg synes de setningene som blir sagt på der på slutten, manuset der er veldig. Jeg liker den slutten der. Ja, det er absolutt en fin slutt. Men det er en Hollywood-slutt. Hadde dette her vært fransk film, så hadde han dødd. Visste du, med fare for å ta og si noen feil navn og sånn her, så er det noe som heter navnesøster eller navnesøsken i samisk navnekultur og sånn. Og, wow. Og det er det at hvis at du har en av de som betyr noe for familien, du oppkaller barnet etter, og den personen har da samme oppdragelsesrett som foreldre. Ja, altså at han blir likestilt. Jeg tror det er en dame, altså den, hvis det er i utgangspunktet som er en dame da, som da blir lik moren, for eksempel. Jeg leste noe om dette her i sosialantropologi en gang i tiden. Akkurat, ja, ja. Nå er jo filmen egentlig slutt. Filmen er ferdig, ja. Vi har sett veiviseren. Det er en ting, den tromma, den avsluttes jo med at disse folkene, altså det filmes ovenifra, og at tromma legges liksom transparent over der de sitter, sånn at vi ser at de sitter på samme måte som i den tromma som vi har sett hver gang. Ja, jeg lurte litt på hva de der symbolene egentlig betyr. Ja, men jeg tror det er rett og slett en rituell måte å sitte på, i forhold til hvem som skal sitte hvor, altså veiviseren sitter der og bla bla bla. Kanskje hver person har en bestemt funksjon, ja, eller, det vil jeg tro. Sånn i forhold til hvordan de symbolene er tegnet og sånn. Ja, det vil jeg tro. Ja, kanskje, ja. Hva synes du, Lars? Jeg synes det er en fantastisk film. Ja, nettopp. Jeg ble positivt overrasket hvor spennende den, eller hvor godt den klarer å holde meg interessert under hele filmen. Mot slutten synes jeg den dabba litt av, altså sånn, men det er jo kanskje litt sånn fordi det er et produkt av sin tid, ikke sant? I dag så ville man kanskje brukt virkemidler på en litt annen måte, men jeg synes absolutt filmen er altså, oppi der. Altså. Ja. Det er en Hollywood-film, og han bruker virkemidler på en nøyaktig, konkret måte, altså Gaup da. Mm. Og han vet å bruke dem riktig. Hva med deg? Jeg må jo si at jeg tenkte at hvis jeg hadde fått vite at filmen het Veiviseren og jeg skulle gå på kino i 1987, så hadde jeg følt meg litt lurt. Fordi at det er veldig lite av filmen som egentlig har noe med det å gjøre. Hele filmen har med det å gjøre, men den viser jo ikke vei i det hele tatt. Altså, det er ikke noe road movie, liksom. Altså, hvis du tenker veldig sånn spesifikt, altså, at han viser jo ikke noe vei. Han viser ingen vei. Han leder kun ut på villige veier. Tingen at han skal jo egentlig gå i flere dager, og så det eneste vi ser er at de første 3 sekundene av turen, og så at de går ut for raset, og selve det der med det raset føler jeg også var litt sånn, det kunne de gjennomføre, ja. Litt mer spennende. Jeg tenkte akkurat det samme, at selve det klimakset, hvis man kan kalle det, altså raset, og det, at de blir ført ut for stupet, det var vanskelig å se litt hva som skjedde, og de kunne kanskje ha ekspandert den scenen litt. Ja, ja. Det var som bare, oi, ja, nå er filmen ferdig, liksom. Mm. Ja. Men igjen, altså, det er kanskje det man ville ha gjort i dag. Ja, filmen er jo, altså, den er jo veldig gammel, den er jo 30 år gammel. Den er 36 år gammel. Og jeg likte at den ikke er noe spesiell lang heller. Ja, det er faktisk ganske deilig. Ja, altså at den liksom drar de der scenene, altså dytter inn scenene her, og så blir det sånn der 3-timers film, liksom. Altså, den er veldig sånn tight og går rett på poenget, liksom. Ja. Du, jeg har en del sånne tilbakemeldinger fra da den kom ut. Ja. Jeg har egentlig ganske mange, men jeg kan nevne noen av de. For det første, Morgenbladet var kanskje de som var mest begeistret. Morgenbladet sa en ny day one for norsk film.
Det vel sikkert fordi de glemte Orion spilte da, som bare var det på dagen før. Hvor de var da veldig, veldig positive da. VG nevnte at dette var et magisk blinkskudd, og ga den terningkast 6, og sa at med magisk krefte drar veiviseren deg med på en fantastisk eventyr. Fra første stund ligger spenningene som en sitrende nerve over filmen. Den brer seg over det gigantiske lerretet og gir deg et knyttneveslag rett i magen. Så veldig begeistret av VGs anmelder. Klassekampen var snakket om fotograferingen, som var, de mente var strålende. Aftenposten derimot, de ga den terningkast 5, men var litt mer kritiske, fordi de mente at det var vakker koreografi i denne, men at det var pelskledde mennesker som ble beveget som flotte sjakkbrikker rundt på lerretet. Ja. Ja, og så henviste de til at dette ligner litt på han Akira Kurosawa. Ja, det tenkte jeg også litt på. Og det tenkte jeg også Seven Samurais, er det det de heter? Ja, riktig. Og at det liksom ligner på hans energiske stil, da, på en måte. Men så sa de det at vi ikke blir kjent med karakterene i god nok grad. For eksempel, nei, sa det. Ja, hun dukker opp veldig fort og forsvinner igjen. Ja, så hun dukker opp, og det er helt åpenbart at det er en kjærlighetsting som skjer her, men vi får ikke vite noe særlig om hvorfor, eller hvordan, eller hva er det som... Ja, ikke sant? Hva skjer? Vi får ikke vite så mye. Og vi får heller ikke vite så mye om de forskjellige personene her. Så det er jeg litt enig i. Altså, den er ikke så lang, det er veldig deilig, men den kunne vært litt lengre ved at de hadde lagt med litt bakgrunnsinformasjon. Eller gitt, altså, det er snakk om en bisetning her og en bisetning der, altså. I enkelte situasjoner. På samme måte som han bruker barn til å fortelle og lære oss om samisk kultur, så kunne han gjort det med å lære oss noe om disse personene, sånn at vi blir bedre kjent med dem. Jeg hadde satt pris på det, og jeg er litt enig med det Aftenposten da skrev om akkurat dette. Jeg spurte opp en anmeldelse som er gjort av The Washington Post. Ja, den har jeg jo. Ja, 27. juli 1990. Du leste den også? Ja da, ja da. Det er en dame som heter Sean Cooper, som har skrevet den, og hun sier «It's no joke». Ja, stemmer det. Men det er også en annen som er skrevet av Rita Kempley. Ok. Jeg bare bet meg merke litt i en setting. «The shoot's chief has the look of Darth Vader, and there's the dark side of the force about him, spooky in the northern lights.» Ja, det er flere som har knyttet de parallellene til Star Wars. Jeg er enig i det. Og det er også det at Washington Post skrev også det at «The pace may be somewhat slower than the Hollywood thrillers. With a little patience, you'll enjoy seeing the northern light.» Som en henvisning til mot slutten der med nordlys. Ja, nettopp. Eller så må jeg si det at en annen som var litt negativ da, kanskje, det var Arbeiderbladet. Hvor de da sier at de mente at filmen i for stor grad gikk i tradisjonell action-retning, hvor harde voldshandlinger med groteske, forsterkede Dolby-lydeffekter og kryssklipping fra filmkunstens barndom med deilig interlatende og pulserende samer og stygge menn som slipper kniver i snøen. De føler at det er litt sånn overspill, rett og slett, altså det er overgjort. Men så tok de også derimot og sa bildene i denne 70mm var helt fantastisk. Det er jeg helt enig. Det som kanskje er verdt å ha i konteksten, da, det er jo at noen kjenner jo kanskje til den her Alta-Kautokeino-saken, altså den politiske konflikten som var her i Norge. Og det var jo en konflikt som varte i mange år, fra slutten av 60-tallet og helt ut i 80-tallet også. Og dette er jo rett før denne filmen kommer ut, og det er kanskje litt interessant å ha litt i hodet da, at filmen i kjølvannet dette her, altså en enorm påvirkning på hvordan man ser den samiske kulturen. Det er jo nærmest en revitalisering av kulturen, hvor den gir liksom mer et nyansert bilde av samer. Før så hadde man kanskje et helt annet bilde. Man så at der bodde det noen folk i et landområde som vi ønsker å utnytte på en eller annen måte. Så jeg tror helt klart filmen har hatt en positiv påvirkning da. Jeg tror den har hatt en opplærende funksjon på folk i Norge, altså nordmenn generelt. Altså, vi har blitt litt kjent med den samiske befolkningen. Og det har vi jo gjort da, i denne podcasten her nå, da, i denne episoden, så nevnte jeg da dette her med at vi kjenner jo igjen denne fortellingen. Og det er en filmhistoriker, nei, ja, vent litt, han er egentlig doktor i kommunikasjonsstudier,
ved universitetet i Milwaukee i USA, som heter da Scott R. Olsen, som sier det at det er, han har kommet med et begrep da, som han kaller for gjennomsiktighet eller transparent struktur, som gjør at vi kan sette den Hollywood-transparente strukturen på det som han kaller for eksotiske grupper mennesker, og vi vil med en gang kjenne det igjen, fordi at det er en sånn transparent struktur som ligger over det hele, filmatisk. Så vi vil alle kjenne igjen da historien om denne samegutten, da, altså Eigen, fordi at den har blitt gjort universelt tilgjengelig ved Hollywood-film. Altså, vi trenger ikke bruke tid på dekode historien. Vi skjønner dette her er en western, liksom. Ja, ja, ja. Vi kjenner det. Vi vet hva det er. Vi vet hva som kommer. Og du nevnte også her i stad for eksempel dette med Alta-aksjonen. Ja, ja. Demonstrasjonen og sånn. Og den svenske bladet Dagens Nyheter gjorde den referansen når de anmeldte filmen, og sa at det var en, altså det var en vesentlig sak. Og man kom opp med dette her at vold avler vold. Her så er det samene er liksom de fredelige, det er de som snakker om hvor fredelig man skal være og så videre gjennom da denne raste. Og vi blir på en måte lært opp i at samene egentlig er gode folk. Ja, det har jo skjedd mye forferdelige ting sånn i forhold til det at man skulle dytte en norsk kultur over på en samisk kultur, eller samisk folk. Det er jo en bakside der også, ikke sant? Det er ikke positivt i det hele tatt. Det er lett og slett en skamplett på liksom Norge, den fornorskelsespolitikken da, som man kjørte der. Og den varte jo langt fram, ikke sant? Og da, det var jo viktig, rett og slett. Altså, denne filmen her fortalte nordmenn om samer på en helt annen måte enn det man hadde gjort tidligere. Ja, ikke sant? Fordi her har man kanskje brukt lang tid på å liksom fremmedgjøre en kultur da, som egentlig er altså, det samiske folket. Man har assosiert dem med noe okkult eller noe negativt, noe ikke-kristent, ikke sant? Ikke nok er det religiøse elementer her, men det blir på en måte vist som en slags type naturreligion eller kultur. Så det blir vist på en litt sånn hyggeligere måte, ikke som noen nedlatende dere annerledesaktig. Ja, ja. Og det måtte jo kanskje en Nils Gaup til for å gjøre noe sånt. Ja. Men det måtte jo også tydeligvis en Jon Jakobsen til. Og det måtte en Erling Thumann Andersen til. Ja, og en Mikkel Gaup. Og en Mikkel Gaup, selvfølgelig. Ja. Men det forteller jo også om dette som er litt poenget mitt her, og for så vidt ditt også, at når de prøver å lære oss opp om samene, så trengte de støtte fra Norge, ikke sant, for å gjøre dette. Ja. De måtte ha støtte av disse norske i filmbransjen. Sånn er det alltid i starten. Men nå så ville det ikke vært et problem. I hvert fall ikke i samme grad. Men du tror jeg er på grunn av veiviseren? Ja, det er det som er poenget mitt. Denne har ikke bare vært en veiviser, men den har åpnet veier. Nettopp. den har vært en veiviser. Ja. Ja, vi elsker Lars. Det som er typisk norsk med denne filmen er nordlyset. Bildene, lyset, naturen, Finnmark. Mesteparten av Norge er i Finnmark. Det må jo være det mest typisk norske som finnes. Reinsdyr. Kanskje det er typisk samisk, men det er liksom, det er en del av Norge det også. Selv om man har lappekondisilen fra et eller annet 1700-tallet, som sier at de får lov å bevege seg sånn som de vil, over landegrenser. Men Det er noe med bildene i denne filmen som er, jeg føler er typisk norsk. Og det er ikke sånn at det ser ut som at det må være i Finnmark. Det kunne også vært på fjellet mellom Øst- og Vest-Norge. Ja, på Hardangervidda. Ja, på Hardangervidda for eksempel. Det kunne vært langs, ja, det kunne kanskje ikke vært på kysten, men kysten litt i Nord-Norge da, som ikke er Finnmark for eksempel. Hvordan de lever og kler seg og sånn, det er nok mer typisk samisk. Litt eldre kultur, 1200-tallet liksom. Dette er jo litt sånn utfordring. Vi har jo nevnt flere ganger at dette her er på en måte en samisk film, og dette er en samisk kultur, ikke sant? Og så kan man jo tenke seg om hvor er det norske oppi alt dette her.
selv om man tenker jo at same er jo på en måte en del av den norske stat, ikke sant? Ja, same er jo urfolk i Norge. Ikke sant? Men så tenker jeg at vi nordmenn er jo ganske knyttet til naturen på samme måte som samene var i denne her filmen. Altså, de brukte jo naturen, de jakta, de fisket. Mange i dag er kanskje ikke knyttet til naturen på et åndelig plan sånn som vises i filmen, men, som samene gjør, men på den andre siden, vi drar jo på hytteturer, vi drar på jakt, fiskecamping, haiketurer, altså vi er veldig opptatt av naturen da, og være i naturen og bruke naturen, i hvert fall til dels. Så jeg tenkte det var en fin påminner da, fra filmen, at hvor viktig naturen er da, for oss nordmenn. Da kommer jeg på den andre tingen. Ja. Ski. Ja, det er sant. Vi går på ski. Nordmenn går på ski. Dette her går man på ski. Her viser man hvordan man gikk på ski i gamle dager. Man hadde to planker på beina som skulle holde deg oppe på snøen, som gjorde at du kom deg fort nedover bakker, som gjorde at du klarte å bevege deg fortere på flata. Du hadde en stav. De bruker samme type bindinger og bekledning nesten, som man kan se av de eldste nedtegningene av norske ski. Blant annet på Hereford-kartet, som heter Mappa Mundi som verdenskart, som viser verden, der er Norge tegnet inn. En mann med skjegg og topplue som står på ski. Det er fra 1200-tallet. Wow, kanskje det var Eigen? han hadde skjegg da. Åja, ok. Det var den det var de andre. Voksne, gamle Eigen. ja. Spennende, interessant. Ja. Da er vi jo egentlig ved veis ende. Nei, vi er jo ferdige med filmen nå. Nå har jeg sittet i to timer her og så lurt på hvilken film vi skal snakke om neste gang, Robert. Ja. Kan du avsløre den? Det kan jeg gjøre. Dette her er en film fra 2011. Oi! Ja, relativt nytt. Ja. Den er regissert av Anette Sjursen. Kjenner du henne? Mette Sjursen, nei. Anette Sjursen. Anette. Den er skrevet av Lars Saabye Christensen. Ja, da vet jeg hvem er. Ja, og den har din favorittskuespiller med seg. Åh, jeg har så mange. Pia Kjelta. Oi! Og Kristoffer Joner. Ja. Og vet du hvilken film det er? Oi. Den er 1 time og 15 minutter lang. Den har fått terningkast 6 og 5. Av flere steder. Ja, jeg har sett noen filmer av Pia Kjelta, men Kristoffer Joner, er det den? Nei, jeg må melde pass. Altså. Ja, nettopp. Den har IMDb-rating på 3,3. og den heter Pax. Pax? P-A-X, Pax. Oi, nei, den har jeg faktisk ikke hørt om. Nei, jeg har ikke sett den heller. Jeg eier den ikke. Jeg håper vi klarer å få tak i den. Jeg håper den finnes et sted. Ja, det kan bli litt utfordring da. Annike van der Lippe, Ida Elise Brock, Kristoffer Joner, og så videre. Jeg håper vi finner den. Det er jo gøy å komme bort i noe som man aldri har hørt før. Hvis vi skal tro på folket, så er jo dette en riktig kalkun. Ja. Og skal vi tro på et par kritikere, så er det jo en strålende film. Så jeg aner ikke hva som møter oss. Dette blir kjempegøy. Det kan jo være at vi mener to vitt forskjellige ting etterpå. Ja, det håper jeg. Ja, det hadde vært gøy. Vi er jo stort sett veldig enige om filmene vi velger, da. Fordi at vanligvis så har jo du visst noe om filmen du har valgt, og jeg har visst noe om filmen jeg har valgt. Men denne filmen aner jeg ingenting om. Hvordan fant du den? Jeg sjekket Kristoffer Joner. Jeg er ikke så glad i Kristoffer Joner. Du vet hva, det var faktisk tilfeldig. Jeg kom over den tilfeldig. Nei, men kjempegøy, jeg gleder meg. Og jeg håper vi finner den. Ja. Er du enig eller er du uenig med det vi har funnet ut av om veiviseren? Er dette her egentlig en westernfilm? Eller er hun dama essensiell for filmen? Du må si fra, diskusjonen er bra. Si fra på Facebook, send oss en DM på Instagram. Vi svarer, vi deltar, du får lov å være med i neste podcast. Du finner oss også på Spotify eller Apple eller Google podcast hvis du ønsker å høre på alle våre andre episoder. Vi har 23 episoder, fantastiske episoder med filmer og diverse temaer.
Du kan også stikke på vår hjemmeside norskfilmer.no. Ja, der får du også lyttet på alle episodene. Neste episode kommer ut søndag 26. mars, og da skal vi snakke om, hva heter den? Pax. Ja, Pax. Det gleder jeg meg til. Da er det bare å si ha det bra. Ha det bra. Hørtes jo tekstet han ikke dansk. Oflash. Nå må du se kamer. Nei, nå roter vi oss bort der. Vi har jo ikke startet engang. Nei. Altså, vi har allerede rotet oss bort. Er det en kalkun, eller er det en ikke-kalkun? Ja, det er det da. Er det spørsmålet? Har du satt meg opp nå? Nei, jeg venter på at du er klar. Jeg er klar. Skal vi se. Da må jeg bare finne Das Notatus. Filmkritikerprisen, åpen intro. Skal vi se, jeg må bare se på notatene mine, for her, ja, her begynner det liksom å gå litt dass, føler jeg. Neste episode kommer ut, ja, det vet jeg ikke helt. Cirka